episode 12 det regner jeg med. Sitter bare her og venter litt til det kommer folk, som vanlig, og gir folk litt tid til å komme seg inn døra. Var det rar lyd? Ekko, sies det. Hvorfor er det ekko? Det er vel ingen grunn til at det skal være ekko. Ekko, ekko, ekko. Hallo, hallo. Nei, andre sier det er fin lyd, så da satser på at lyden er ok. Dere får bekrefte om lyden høres ok ut. Ja, mange som sier lyden er ok, da satser på at den er ok. Gamle Oslo er klang ekko. Du er sikkert oppe to apper samtidig med YouTube. To forskjellige steder. Du kvitter alle appene dine, eller hvor nøye henne ser på dette. Men det skal ikke være noe annerledes lydinnstillinger. Så det, ja. To taps, ja. Fort gjort. Nei, men velkommen til en ny Tomprat Live. Det føles litt pretensiøst å introdusere det, for her sitter jeg jo bare, og det er jo ikke noe opplegg som vanlig. Men vi skriver jo tirsdag 16. februar 2021. Klokka er litt over 9 på kvelden. Tenkte jeg skulle gå live litt grann tidligere enn vanlig i dag. Bare fordi jeg hadde ingen spesielle planer for kvelden. Og så er det alltid gøy å se om det er flere folk som kommer hvis jeg begynner litt tidligere. Det kan slå begge veier. Men det er jo litt folk her inne. Det er jo alltid hyggelig. Vet du om noen har lagt merke til at nå har jeg svart tastatur og mus her? I motsetning til tidligere da jeg hadde kvitt. Og det var fordi at det alltid er sånn dilemma. Når jeg selger mine gamle Mac'er, så glemmer jeg alltid vekk at jeg må selge mus og tastatur også. Så når jeg skulle sende av gårde den ene Mac'en, iMac'en, så måtte jeg jo pakke mus og tastatur. Tenkte jeg, shit. Så nå har jeg tidligere hadde jeg ett set der og ett set her. Nå har jeg bare ett set, så jeg må drive og flytte frem og tilbake. Men jeg har bestilt meg nytt. Men de hadde ikke inne på lager, så det tar litt tid før jeg får det. Det er ikke noe stort offer å måtte flytte det 1 meter, men jeg liker når ting bare er på plass og kan stå der det skal stå alltid, så jeg slipper å drive og flytte rundt. Det er fortsatt noen som klager på lyden. Noen mener lyden er fin, andre mener at det er noe galt. I don't know. Skal ikke være noe spesielt. Så vidt jeg vet. Tror alt, alle innstillinger skal være som normalt. Dere får hyle ut hvis det er noe alvorlig galt med lyden. Inntil videre så vet ikke jeg, for jeg hører ikke lyden, så jeg satser bare på at det høres ok ut. Dette er jo altså Tomprat Live, en liten sånn forlengelse til min, hva heter det? Ikke bi-weekly, men det motsatte. To ganger i uka, podcasten min Tomprat.
Nei, det er flere som sier det er god lyd, derfor stoler jeg på det. Ja, Tomprat. Hvis ikke dere sjekker ut Tomprat-podcasten min, så må dere gjøre det. Den finner dere i Spotify og i podcast-apper rundt om i det vide land og verden. Så det er bare å søke etter Tomprat, så skal dere finne den. Eller søke etter Kjomli, så finner dere den vel også. Så den kommer jeg med nye episoder på hver tirsdag og hver fredag. Så det er to ganger i uka. Sitter jeg og snakker om litt forskjellig. Ja, mye prat om lyd her, men jeg stoler på at det er ok. Som vanlig, for hvis det er noen nye seere her, så må jeg jo bare si at jeg sitter her og prater. Dette går ut på YouTube, det går ut på saksint-siden min på Facebook, det går ut på min private Facebook-profil, og det går ut på Twitter, og det går ut på Twitch. I tilfelle noen skulle ha forvillet seg inn der og sitte og ser på. Skade vel ikke, tenkte jeg. Så det går ut mange plasser, og dere er velkomne til å sitte og skrive i kommentarfelt. Inne på YouTube så er det en live-chat, på Facebook så kan dere bare kommentere under videoen, så dukker det opp her på skjermen min. Og på Twitch og Twitter så skal det jo være mulig å gjøre det på et eller annet vis, uten at jeg sjekker ut det, men dere vet det sikkert hvis dere er der. Så ja, det jeg pleier å gjøre er jo bare å sitte her og prate litt, svare på spørsmål. Så hvis dere har noen spørsmål, tanker, påstander, meninger, dere vil dele med meg og andre, så går det an å fyre løs, og så snakker vi litt om det. Så må jeg jo bare som vanlig minne dere på at setter veldig pris om dere vil støtte det jeg driver med, både livestreams, videoer, blogg, bøger, alt jeg har holdt på med opp gjennom årene. Og det kan dere gjøre på to måter, enten, eller tre måter faktisk. Dere kan enten bli Patreon, som jeg jo setter veldig pris på. Jeg har et par hundre Patreons nå, vil gjerne ha flere. Det gir meg en månedlig støtte som gjør det mulig for meg å drive på med dette. Og jeg har jo investert en del i flere kamera, mikrofon, lys, alt som er, for at dette her skal se sånn noenlunde ok ut. Og så koster det jo mye tid, selvfølgelig. Så det håper jeg folk har lyst til å støtte meg med inne på Patreon. Dere kan også kjøpe meg en virtuell kaffe. Hvis du går til buymeacoffee.com/civix, så kan du kjøpe meg en eller så mange du vil virtuelle kaffe i et engangsbeløp, så det er litt mindre forpliktende. Og den siste muligheten er selvfølgelig å bestille bøkene mine. Hvis du blir Patreon på det høyeste nivået, eller på det nivået som koster 20 euro, så får du en av disse bøkene tilsendt gratis i posten med min signatur og hilsen. Men du kan også gå inn på kjomli.com/bestill hvis du bare vil bestille dem. Blir du Patreon på det nivået som koster 10 euro i måneden, så får du tilgang til lydbøker av disse bøkene. Så hvis du foretrekker å høre meg lese de høyt for deg, så kan du også gå inn på Patreon på det nest nederste nivået, og da får du tilgang til deg i tillegg til tre foredrag som jeg ikke har lagt ut der inne, som videoer. Det går an å se video av foredragene mine. Så det var reklamen. Og til slutt, hvis dere har innspill, så går det an å maile meg på den adressen her, tvilsomtmedkjomli@gmail.com. Hvis dere har ting dere vil jeg skal snakke om i fremtidige livestreams, kanskje noe dere vil jeg skal reakte på, et videoklipp eller noe sånt, eller bare tilbakemeldinger, spørsmål, whatever, kan dere bruke altså den adressen her, det setter jeg pris på, så får jeg samle det på ett sted. I tillegg, hvis dere er Patreon, så får dere jo tilgang til min Discord-kanal, Discord-server. Og der går det jo an å stille spørsmål og komme med feedback og sånn, og snakke med andre Patreons om alt mulig rart. Så mye muligheter. La meg se hva dere skriver i chatten her. Karline sier, hei, jeg så du ikke var helt positiv til Clubhouse på Twitter. Jeg har forelsket meg helt i den appen, og så mye interessant og sosialt. Ja, jeg har jo snakket litt om Clubhouse i de to siste podcast-episodene mine, så der deler jeg jo litt mer tanker om Clubhouse, hvis dere vil sjekke ut podcasten. Ja, jeg vil ikke åpne opp en mening enda om Clubhouse. Jeg er jo glad i alt som er nytt, jeg liker jo nye ideer, og dette er jo definitivt en... Det er en sånn idé som... Det er litt rart at ingen har gjort det før,
Og det pleier jo ofte å være gode ideer. Når noen kommer med et eller annet, så du bare tenker, shit, hvorfor ikke det? Det er jo helt merkelig. Dette er jo så åpenbart. Det er helt merkelig at ingen har gjort dette før. Og det har vel vært gjort før i forskjellige sammenhenger, men det er vel nesten alltid med bildet. Så det unike her er jo at det er kun lyd. Så jeg synes jo Clubhouse er et kult konsept. Jeg har foreløpig slitt med å finne noen rom som jeg har funnet spesielt interessante. Jeg går jo innom noen rom i ny og ned, bare for å lytte litt, men jeg synes jo som regel det er ganske uinteressant. Så, ja. Og som jeg har sagt i podcasten, det florerer jo litt vel mye sånne sosiale medieeksperter som oppretter rom etter rom der de skal diskutere strategier og hvordan de skal bli rik på sosiale medier og hvordan de skal bli populære og kul og alt mulig sånn. Så det virker som det er bare sosiale medieeksperter som sitter og snakker med hverandre om det de synes er interessant, som ofte ikke er så veldig konstruktivt for veldig mange andre. Jeg tror jeg sjelden jeg noen gang har fått noe ut av det en sosiale medieekspert har fortalt. Men det er et kult konsept. Jeg får bare tenke om det er noe jeg kan bruke det til i fremtiden. Vi hadde jo en prat på søndag der meg og en lege snakket sammen om covid-19-konspirasjoner og vaksiner. Og det var jo kult, så jeg håper jo jeg kan gjøre flere sånne ting. Holdt på styrken og svagheten til Clubhouse, sikkert mest en styrke, er jo at alt skjer i real time. Så du kan ikke gå inn i et rom og høre et opptak. Du kan ikke sjekke det ut etterpå. Du er nødt til å være der akkurat når det blir sagt. Det er jo basically som åpen linje i gamle dager. Alt var live, alt var direkte. Har du ikke tid til å være der, så får du det ikke med deg. Og det er bra på en måte, for det er litt befriende med sånne sosiale medier der du ikke trenger å være redd for at det du har sagt eller skrevet eller gjort, holdt opp seg, blir værende på internett for alltid. Her er det sagt, og så de som var der hørte det, de andre hørte det ikke. Så kan du selvfølgelig, folk kan jo selvfølgelig på forskjellige måter klare å spille det inn, men det er ikke noen funksjonalitet for det i appen i seg selv, og du kan ikke gå inn senere og høre opptak. Og det er litt befriende. Samtidig er det litt kjipt selvfølgelig når folk kommer etterpå og sier sånn, hei, du, jeg skulle gjerne ha hørt den der samtalen du hadde på søndag, går det an å høre den nå plass? Så må jeg jo bare si at nei, sorry, hvis ikke du var der, så er det lost. Og det er jo litt kjipt. Jeg liker jo sånn som livestreamen her, dette er jo live og direkte, men det blir jo lagret i opptak, så det ligger på YouTube, så folk kan se det senere hvis de skulle ønske det. Og det er et eller annet fint med det også, og så kan jeg heller slette det hvis jeg skulle finne ut at dette her vil jeg ikke skal ligge ute. Så vi får se. Men jeg ser jo, den gangen jeg er inne på Clubhouse, så merker jeg jo at det er noen navn som går igjen hele tiden. Det er en håndfull mennesker der inne som jeg føler de siste to ukene ikke har gjort annet enn å sitte på Clubhouse kontinuerlig 24-7. For deres navn er der alltid i et eller annet rom. Det er helt ufattelig. Så. Men ja, vi får se hva det blir til. Jeg er jo positiv i utgangspunktet til Clubhouse. Jeg bare ikke helt funnet ut hvordan jeg kan bruke det, og ikke helt funnet ut om jeg synes det er så interessant, men jeg fant jo en sånn fotografgruppe, eller rom, eller hva du skal kalle det, som jeg begynte å følge, så det kan jo være det dukker opp noen sånn fotografsamtaler etter hvert, og da fant jeg jo noen navn som jeg følger på YouTube og sånn, fra USA og sånn. Så hvis noen av de dukker opp i et rom, så er det klart det er sikkert ikke gøy å sitte og høre på. La meg scrolle. Kristoffer spør, hva tenker du om D-vitaminstudiet i forbindelse med korona? Ja, da får jeg det vanlige dilemma, for det snakket jeg ganske mye om i siste episode av Tomprat, som kom i går. Så hvis dere sjekker ut siste episode av Tomprat, så snakker jeg ganske mye om denne D-vitaminstudien og covid-19, som NRK blåste vel mye opp. Og jeg snakker litt om D-vitamin i forbindelse med luftveisinfeksjoner generelt sett, hva forskningen viser der. Så jeg skal ikke gjenta det. Sjekk ut podcasten hvis dere vil høre det. 17 kroner, sier, så du ser ikke på Champions League altså. Starter nå det også. Nei, ikke bare ser jeg ikke på det, men jeg vet egentlig ikke hva det er i gang. Jeg er ganske sikker på det nå med fotball å gjøre, men jeg aner ikke forskjellen på alle sånne forskjellige fotballgreiene. For meg er det bare en fotballkamp. Jeg aner ikke om det er cup, eller om det er VM, eller EM, eller Champions League, eller gudene vet. Så svaret er nei. Det ser jeg definitivt ikke på.
Eldar spør, god kveld, hva dine tanker om Senterpartiets ønske om å skrote rusreformen? Jeg har ikke satt meg fryktelig mye inn i det. Jeg har sett over noen artikler om det. Jeg skippet litt over det, men jeg antar at jeg er negativ til deres utspill. Fordi jeg er jo definitivt positiv til at vi trenger en reform av narkotikapolitikken i dette landet. Så, og hvis jeg tolker det riktig, det lille jeg fikk med meg, så virker det jo ekstremt kontraproduktivt, det utspillet. Med tanke på nettopp ungdommer på østkanten og alt det der, så. Men jeg har ikke satt meg godt nok inn i det. Det er sånne ting dere må gjerne sende meg mail om i forkant, for da kan jeg sjekke det litt opp, og så kan jeg komme med et mer fornuftig svar. Så hvis dere ser jeg skal gå live, eller det gjør jeg jo et par-tre ganger i uka, så er det alltid bare å sende meg en mail på denne adressen her, så får jeg tid til å sjekke litt opp i det, hvis det er noen ting dere vil ha skikkelig svar på. Fredrik spør, har du tenkt noe på reformen som ble innført med å slå sammen fylker, både med og uten tvang? Har dette blitt bedre med store, robuste enheter? Igjen et spørsmål jeg ikke er i stand til å svare på stående fot. Jeg kan ikke si noe mer enn der jeg kommer ifra selv. På fylkesnivå så har jeg ikke så fryktelig mye tanker om det. Men jeg har vel egentlig i utgangspunktet vært positiv til at vi burde slå sammen flere kommuner. Fordi jeg tror ganske mye, mange kommuner lider under at de egentlig er for små. Det blir for mye innavl i administrasjonen. Og spesielt der jeg kommer fra Sirdal kommune, som er en veldig rik kommune med veldig få mennesker. Og det er gjerne de samme som sitter der kanskje litt for lenge og styrer ting og tang. Og ting går i arv, i familie, og det er interne feider og nabokonflikter, og det er så mye rart som blander seg inn. Og det er mange ganger jeg tenkte at her hadde vi trengt å være del av en eller to andre kommuner, sånn at du fikk et litt flere folk å ta av på en måte, og litt mindre navlebeskuende. Jeg skjønner jo at på en måte med små enheter så skal det jo være navlebeskuende, det er det som er poenget. Men problemet er jo at det blir for navlebeskuende. Som var litt av grunnen til at jeg synes jo Sirdal er fantastisk på mange måter, selvfølgelig. Men jeg følte meg jo ikke helt hjemme der alltid, spesielt når jeg skulle sitte i lunsjpauser på næringsbygget der jeg hadde kontor. Og alt de snakker om er bare sånn kommunale, intern greie. Hvordan skal vi få flere mennesker til å flytte til kommunen, og så er det reiselivskonflikter, og så er det tomtepolitikk, og det er så mye. Det var liksom aldri noen som hevet blikket litt og så på verden, og de store problemene, og de store interessante utfordringene. Eller snakket om litt mer filosofiske ting, eller vitenskapelige spørsmål. Alt blir så veldig sånn, alt handler bare om akkurat den lille plassen du bor, og det er det eneste folk er interessert i. Og sånn blir det jo når all politikk bare er så begrenset geografisk. Så ja, jeg er for, og jeg er ikke veldig informert, og det kan godt være at jeg selvfølgelig bommer fullstendig. Men utenfor min lille erfaring, så skulle i hvert fall jeg ønske det jeg kom ifra, at så jeg i hvert fall mange problemer med at det var for små enheter. På fylkesnivå derimot, så vet jeg jo ikke så mye. Men jeg ser jo det at når det gjelder sykehus og alt mulig sånn, så det finnes jo ikke noe fasitsvar. Det er jo selvfølgelig fordeler med å sentralisere ting, få mer kompetanse på et sted. Og selvfølgelig så er det jo ulempe med det. Det er jo lengre avstand. Så det var et slags svar på noe som jeg egentlig ikke kan svare på. Kai spør hva for en klokke jeg er på handen. Det er jo selvfølgelig en Apple Watch. De som kjenner meg vet jo at det kunne ikke være noe annet. Ole Petter sier, insisterer Clubhouse på å stjele alle kontaktene dine? Nei, han insisterer jo ikke. Han spør om du vil dele kontaktene, og det kan du si nei til. Det er jo to ulemper med å si nei. Det ene er at du utgangspunktet ikke like enkelt kan invitere andre. Når du blir invitert inn på Clubhouse, så får du jo i starten to invites som du kan dele videre.
Og etter hvert som du er der inne, så dukker det opp flere invites. Jeg har vel fått 11 eller noe sånt totalt, eller mer, 15, jeg er ikke sikker. Det har kommet en del etter hvert. Og for å invitere folk, så må du jo først legge de til i kontaktlister de, som da må være synket med Clubhouse, og så kan du søke de opp, og så når du finner de, så kan du trykke invite, og så sender han en SMS til de. Så du må på en måte ha nummeret i mobilen din, som er litt sånn kjip, for det betyr at når jeg inviterer folk som jeg ikke nødvendigvis kjenner, for eksempel så har jeg jo delt ut invites til de jeg kunne på Patreonen min, de som er inne på Patreon fikk invites av meg og andre som delte videre. Og da må jeg jo legge til folk med navn og nummer som jeg egentlig ikke kjenner spesielt godt. Ikke at det er noe stort problem, men jeg vet jo det at om 2 år så kommer jeg til å lure på hvem i hulet er dette for en person. Hvorfor er jeg denne personen i kontaktlisten min og skjønner ingenting? Så det er jo en ulempe. En annen ulempe er at hvis ikke du deler kontaktene dine, så ser du vel ikke... Hva er det? Du ser vel ikke like lett, selvfølgelig, om du har venner som er der, og det er ikke så lett å finne dem. Men teknisk sett så kan du bruke Clubhouse uten å dele kontaktlister di. Og jeg vet jo det er noen som innbiller seg at Clubhouse kan stjele kontaktlister di, men det kan de altså ikke. Det er teknisk umulig på en iPhone, for der er det sperre for sånt. Apple tillater ikke at du deler at noen apper får tilgang til kontaktlister eller posisjon eller noen sånne ting, uten at du eksplisitt godkjenner det. Så du kan velge å ikke gjøre det, du kan fortsatt bruke Clubhouse, det er bare litt mer kongelig til å finne folk og legge de til og sånn, men når det er gjort, så er det jo fullt brukelig på vanlig vis. Sindre sier han prøvde å være aktiv med mikrofonen på Clubhouse, fikk mikroslag, stotteret og alle ord stokket seg, blir fort kun lytting for noe av. Ja, bortsett fra den ene samtalen jeg hadde der jeg selv på en måte var hovedperson sammen med han Per Helge Måseide, så har jeg heller aldri snakket. Jeg tror jeg sitter langt inne og snakker da om jeg liksom har tid til å ha hørt, så jeg vet hva det handler om, og som er et tema jeg faktisk bryr meg om. Jeg har jo blitt invitert noen ganger, jeg har gått inn i rom, og så plutselig så får jeg en sånn request om jeg har lyst til å joine de på scenen. Men da bare avviser jeg, for det er liksom sånne ting alle, jeg føler meg ikke forberedt på sånt. Karoline sier at Sindre kan joine voice chat på Discorden. Det er mindre skummelt. Ja, jeg har ikke prøvd det selv, men inne på Discord-serveren min så går det jo an å voice-chatte med hverandre, så de som er patrons, de får jo automatisk tilgang til Discorden, og der går det an å prate, eller skrive. Kristoffer spør om Clubhouse koster noe. Nei, det er helt gratis. Sisi spør, lurer på om du noen gang har sagt eller skrevet noe om sosiale spilleregler i norsk kultur versus hvordan andre kulturer fungerer. ikke sånn eksplisitt i den, under den titelen, alt det vil si. Men jeg har jo selvfølgelig, det er jo vanskelig å ikke komme innom det i forskjellige sammenhenger, så jeg har jo skrevet om, i hvert fall litt om hvor fort vi blir blinde, det er jo skrevet om flere ganger, hvor lett vi blir blinde for vår egen kultur, og tenke at det er det som er normalen, det er sånn det er naturlig at ting er. Og så ser vi på andre ting i andre kulturer som umoralsk, eller galt, eller skummelt, eller feil. Feil og galt er vel tenkt teknisk sett det samme. Så jeg har vært innom det i forskjellige bloggposter. Men jeg har ikke foretatt noen analyse i den forstand. Men du må gjerne stille mer spesifikt spørsmål, hvis det var noe mer spesifikt du tenkte på. Ja, der kom det jo. Lurer da spesielt på hvordan norsk kultur kan forstås eller misforstås som rasisme, da med tanke på om myten om norsk innadvendthet kan være ekskluderende.
Ja, det er et godt spørsmål. Det er klart, jeg har jo bodd i Afrika selv, og det er jo en... Ja, det er forstått annerledes i USA og sånn, men spesielt hvis du kommer fra et afrikansk land, og sikkert mye det samme i en del asiatiske land, i hvert fall i Sør-Asia, så er det klart det er en helt annen kultur. I Kenya for eksempel så snakker jo alle med alle, og hvis du går på bussen så, ja, det er jo helt unaturlig ikke bare prate med random folk. Folk sitter jo bare og prater og leser om de har kjent hverandre i 1000 år. Kommer du til Norge så er det selvfølgelig ingen som prater med hverandre, og jeg synes jo selvfølgelig det er herlig. Jeg elsker jo den norske innadventheten. Ja, det var så slitsomt hvis det er det verste som finnes, når folk skal dra i gang en samtale. Finnes ikke noe verre. Men jeg har sett noen videoer på YouTube med folk som, for eksempel i USA og sånn, som har bodd i Norge et år, og så snakker de om hvordan det er å bo i Norge. Og det som vil gjerne gå igjen er at de har jo påpeget at nordmenn har en veldig, eller ofte har en litt mer begrenset omgangskrets. Vi er ikke sånn som skal være venner med alle, men vi har liksom okker gruppe. Og det jeg så hvor ene snakket om, det var at når du først på en måte ble kjent med folk, så var det en mye større grad av tillit og bånd, samhørighet og sånn, enn det hun hadde opplevd ifra USA, der hun kom ifra. Generelt så tror jeg at hun opplevde det som at amerikanere var litt mer overfladiske, som jeg tror mange nordmenn sikkert også tenker om amerikanere. At de er litt mer sånn hei og hallo med alle, men at det kanskje ikke stikker så djupt. Selvfølgelig veldig generaliserende å si, men det var noe hennes inntrykk som amerikaner. Så selv om det selvfølgelig er forskjell på folk og grupper og sånn, overalt i verden, så sånn generelt sett så er kanskje det en trend. Og at du kan føle deg ekskludert på et vis, det tror jeg nok er ganske lett i Norge. For det med er ganske beskyttende for oss selv. Om det kan oppfattes som rasisme, eller misses som rasisme, selvfølgelig kan det sikkert det. Men det føler jeg på en måte ikke vi kan gjøre så mye med. Kommer du rett ifra Somalia, eller rett ifra Kenya, eller et eller annet sånt land til Norge, og ikke vet noen ting, så er det klart at du vil sikkert oppleve den der introvertheten som på en måte nordmenn generelt sett er. Uansett hvor ekstrovert du måtte være. Så kan du sikkert oppfatte det som, eller tolke det som at denne personen er redd meg, eller denne personen ja, skyr meg på et eller annet vis, fordi han eller hun snakker jo ikke med meg, eller ser ikke på meg, møter ikke blikket mitt. Og da ikke være klar over at det er jo sånn det er å være nordmann. Det er jo sånn vi bare er med hverandre. Men det skal jo ikke så lang tid, du skal vel sjekke du litt opp og snakke litt, så finner du fort ut at det er sånn det er. Så bør du lære seg det ganske fort. Samtidig, nå kommer jeg ikke på noen gode eksempler, men jeg har vel sett eksempler tidligere der jeg tror nok det er ting som enkelte kan oppfatte som rasisme. De føler de er blitt utsatt hvis de selv har innvandrerbakgrunn, for eksempel. De får ikke-vestlige land. Så jeg har vel sett eksempler på der jeg ser ting kan ha blitt oppfattet som rasisme, selv om det neppe var meint sånn. Det er vel nok bare nordmenn som er nordmenn på et vis. Jeg vet ikke. Det er vanskelig for meg å si, for jeg blir jo ikke utsatt for rasisme, så jeg er jo feil person til å snakke om det. Fra mitt perspektiv så hadde jeg ikke trodd det var et enormt problem. Jeg tror at det er et problem at vi er veldig innadvente på en måte. Men om det blir tolket som rasisme, det vet jeg ikke. Men at det har skjedd, det er det ikke noen tvil om. Tobias sier, savner du dialogisk? Jeg savner dere. Ja, jeg savner jo dialogisk, for så vidt. Men nå har jeg jo... Nå spiller jeg inn 3 podcaster i uka. Jeg spiller inn 2 episoder av min egen, og en sammen med Tone, som heter Virkelig grusomt, som er en ugentlig podcast. Så 3 kvelder i uka, nesten andre hver dag i snitt, så spiller jeg inn en podcast-episode. Og de andre dagene så livestreamer jeg. Så det går jo i ett, uansett. Men jeg merker jo det at jeg savner jo, det dukker jo opp ting i media sånn av og til, og tenker, shit, det her skulle jeg likt å ha en
prat med Dag om på dialogisk, og så går ikke det. Og det er jo klart det er en annen dynamikk å være to personer som sitter og snakker sammen, enn å sitte alene og prate i podcast. Det blir ikke helt det samme, men begge deler har jo sine fordeler og ulempe. Men jeg savner dialogisk, ja. Men hvis du savner nok, så får du bare begynne for episode 1. Det er jo 150, hvor mange er det? 153 eller noe sånt. Episode, så det er vel en 300-400 timer med lytting. Her i midten sier visst nok er norsk innadvendthet oppskrytt. Det er mange andre land som heller ikke er overdreven glad i unødvendig sosialisering med andre. Å ja, jeg tror nok ikke det er nødvendigvis bare et norsk fenomen, det er nok mer et europeisk eller nord-europeisk fenomen. Jeg mener, briter er jo ikke akkurat veldig imødekommende av deg heller. Svensker, dansker og finner er vel ikke, i hvert fall ikke svensker og finner, er vel heller ikke spesielt imødekommende. Danskerne er kanskje litt mer runde i kanten. Jeg har jo hørt at finnerne er enda verre enn nordmenn. Ja. Så det er definitivt ikke noe norsk fenomen, men jeg vet ikke hvordan tyskerne er. Jeg hadde ikke overrasket meg om tyskere og nederlender og sånn, jeg kanskje var litt sånn på det spektret. Det er i hvert fall den gangen jeg ikke har vært rundt i Europa, så jeg ikke har ikke følt at folk i hverken Latvia eller andre land heller er spesielt i mødekommende. De føles jo ganske like som nordmenn. Når de kommer lenger sør i Europa, så vil jeg vel tro at det endrer seg litt. Men ja, det er definitivt ikke noe særnorsk fenomen, og vi er sikkert ikke verst heller. Kristoffer spør, jeg regner med at du har fått prøvd ME-en mer. Hva synes du så langt? Forløpig så har jeg jo ikke noen innvendinger. Jeg har ikke fått prøvd det så mye som jeg vil enda, for jeg har vel bare redigert en liten video, og jeg har ikke rukket å redigert noen bilder enda, så de to viktigste tingene på en måte har jeg ikke fått testet skikkelig. Så jeg har stort sett bare jobbet med jobbejobb, liksom med programmering og sånn datajobbing som det. Og der går jo alt virkelig helt smooth, det er ikke noe problem, men jeg har ikke fått testet ytelsen sånn veldig. Jeg hadde jo en ganske kraftig iMac ifra før, så det var jo ikke en sånn stor oppgradering sånn sett. Jeg er nok mest nysgjerrig på den her MacBook Airen som jeg enda ikke har fått testet. Jeg har bare installert den, men jeg har enda liksom ikke fått brukt den i praksis. Den gleder jeg meg til å kunne ha med meg på en reise en dag, siden den ikke er viftet sånn, den er alltid helt stille. Umulig for denne å lage lyd, for det er ikke noe vifte i den. Og det synes jeg er ganske befriende. Pluss at det skal være veldig god batteritid, så det gleder jeg meg ut til å få testet ut. Men jeg ser jo stadig vekk videoer der folk driver og tester de nye Mac'ene, og konklusjonen over hele linjen er jo at det er jo ingen grunn til å ikke bytte hvis du er en omtrent en hvilken som helst Mac i dag, Intel Mac, og er muligheten til å bytte, så er nok det å anbefale. Men nå ryktes det jo om en lansering i mars, kanskje, og det blir jo spennende å se om de allerede da kommer med nye maskiner, eller om det da bare blir iPad og litt andre sånne ting. Jeg ser vel ikke vekk fra at hvis de kommer med en, eller det er jo nesten uunngåelig at hvis de kommer med en superkraftig iMac med 12-core M1-prosessorer og grafikkort og alt mulig sånn, så vil jo det, jeg har så mye igjen for det sånn rent ytelsesmessig at det blir vanskelig for meg, tror jeg, å ikke ville investere i det. Men jeg får se hvor prisen er og litt sånne ting. Husk på at de maskinerne de har sluppet så langt, det er jo de billigste low-end-maskinerne de har. Ikke at de nødvendigvis er billigere den grunnen, men til Apple å være, så er det jo bare low-end-maskiner de har sluppet så langt, og til og med de er jo raskere enn nesten high-end-maskinerne de har tidligere. Så det spennende er jo å se hva som skjer når de faktisk slipper de litt mer high-end-Mac'ene, hvor kraftig de blir. Erik Haag Langløkken skriver virkelig grusomt, anbefales. Takk for det. Vi stiger jo på lyttertallene fortsatt, og det er jo alltid bra å se at kurven gjenger oppover. Nå sjekker jeg i dag, nå lå vi på 195. plass på podtoppen. Den oppdateres i morgen, den oppdateres klokka 12 på onsdager. Så jeg vil tro at vi stiger litt i morgen, så vi ser hvor langt vi stiger opp.
Men målet er jo å komme på topp 100. Hvis vi klarer det, så er vi veldig fornøyd. For det er jo hard konkurranse i dag, og jeg kjenner jo ja, flere podcaster med kjente folk og sånn, som ligger unna virkelig grusomt på lister. Så jeg er ikke fornøyd så langt til å... Hvor lenge jeg målt på? 3 måneder? 4 måneder? Snart. Så jeg håper jo ordet sprer seg. Dere må gjerne tipse andre, selvfølgelig. 17-goden sier «Jeg synes det var vanskelig å bli kjent på ekte med amerikanere da jeg var der borte. Følte det var mye overfladisk. Jeg ble kjent med, trodde jeg var arrogant, men skjønte at jeg bare var norsk.» Men USA er jo et stort land, og uten at jeg vet dette sikkert, det er kanskje noen som kan bekrefte det, men sånn i de statene der det er mye nordmenn som emigrerte til, sånn som Minnesota og sånn, så har jeg vel også hørt rykte om at det er litt mer sånn norske tilstander i enkelte områder, i hvert fall der mange av de som innvandrer til USA kommer fra nordiske land. Så jeg vil tippe det er sikkert en del forskjell. USA er ikke bare USA. Og jeg har jo aldri prøvd å bli kjent med noen når jeg har vært der. Det er jo ikke min stil, siden jeg er en god nordmann, men jeg føler jo at de er veldig overfladiske. Det er jo mitt inntrykk. Men det er jo bare egentlig med... Ja, det er jo egentlig bare etter å snakke med folk som jeg ikke egentlig har en ambisjon om å bli veldig kjent med, så... Men en viss forskjell er det jo. Erik sier at han fikk traumedrømmer etter hulehistorien. Ja, den siste episoden er virkelig grusomt. Den kom jo på mandag, og den handler jo om noe veldig traumatisk og klaustrofobisk, som jeg også synes det var vanskelig å høre på. Jeg får litt angst når det gjelder sånne klaustrofobiske ting. Så vi har fått mye gode tilbakemeldinger på den episoden, det var kult. Kristoffer sier, uten vifte blir den ikke jævlig varm. Nei, det er jo det som er så fascinerende, for det er sånn her nye M1-prosessoren, de bruker jo så latterlig lite strøm, og ergo så utvikler de veldig lite varme. Så til og med sånn som MacBook Pro'en med M1-prosessor, den har jo ei kjølevifte, men det skal veldig mye til at den i det hele tatt spinner opp nok til at du hører den. Sammenlignet med den MacBook Pro'en som jeg nettopp solgte, som hadde Intel-prosessor, den ja, bare surfer på nettet omtrent, så stod jo viften og spant. Så jeg så nettopp en video i går, da de gjorde noen sammenligninger, da de sammenlignet en Intel-basert iMac med den nye Mac Mini'en med M1-prosessor. Og på en del ting så var Mac Mini'en raskere, selv om den bare hadde 16 GB RAM, som er det maks du kan ha i de, mens den iMac'en hadde jo både kraftigere prosessorer, sånn teknisk sett, og 64 GB RAM og et kraftig grafikkort, så den var jo raskere på enkelte ting. M1-en var raskere på andre ting, men forskjellen var jo hele tiden at når du målte strømforbruket, så brukte jo gjerne den Intel-baserte maskinen, det varierte litt, men alltid for 10-20 ganger mer strøm, altså flere watt. Så hvis du konverterte ytelsen over til liksom ytelse per watt, så vinner jo disse M1-prosessorene over hele linja. Og det er jo veldig bra for spesielt bærbare som kjører på batteri, og du trenger at de skal bruke lite strøm. Så jeg har jo sett en del tester der de måler de med sånn varmekamera for å se temperaturen på maskinen mens du gjør forskjellige tester. Og Intel-maskinene blir jo rødglødende de etter bare liksom 30 sekunder. Hvis du kjører en stresstest på dem, så går jo de helt opp i rett under 100 grader på prosessoren. Mens de her M1-maskinene, ja, du merker ingen forskjell på dem omtrent. De er jo kalde å ta på fortsatt, selv om du stresser dem alt du kan. Så det er en ganske radikal forskjell i prosessorarkitekturen. Så derfor kan de lage MacBook Air'en uten vifta, men det betyr jo at på enkelte ting, hvis du virkelig hadde stresset den lenge, så må denne her på en måte klokke seg ned eller et eller annet for ikke bli for varm. Jeg har enda ikke sett noen har gjort noen tester der det faktisk egentlig slår inn i noen spesiell grad. Mens på de som har vifte, så kan du presse prosessoren litt mer, fordi du kan kjøle den.
Så det eneste forskjellen, det er jo basically akkurat samme prosessor i disse MacBook Air-ene som det er i MacBook Pro-en, men fordi MacBook Pro-en har viftet, så kan du presse samme prosessoren litt mer, mot at du bruker litt mer strøm og får litt mer støy. Marius sier Redmi at vi må vente til tidligst VVDC for å få de råeste maskinene. Ja, det tror nok jeg også. Jeg hadde egentlig ikke regnet med at de skulle lansere de før til høsten. Men de har liksom begynt å spekulere allerede nå på at det kan komme noe i mars. Så hvis det kommer noe i mars, så hadde vel jeg kanskje... Ja, jeg vet ikke helt. Kan selvfølgelig være at de slipper en iMac, men det tviler jeg vel på. Jeg ser vel mer for meg at de enten kommer med samme maskiner som de har sluppet allerede, i hvert fall Mac Minien, men i en litt kraftigere versjon med flere porter på. Så det er basically bare en Mac Mini som er litt oppgradert. Kan være, eller så ser jeg for meg at de kanskje kan finne på å slippe den 14-tommeren, og muligens 16-tommeren, av MacBook Pro-en. De føles som at de ligger nærmest det de allerede har lansert. En Mac Pro kommer vel neppe før tidligste høsten. Men den er jo ikke så aktuell for de fleste av dere uansett. Så lurer jeg på om de kommer til å lansere noen flere iMac Pro-er, for den 2020-versjonen av iMac, den var jo raskere enn iMac Pro-en, som vil komme i 2018, eller hvor tid det var, 2017-2018. For det hadde de klart å gjort et eller annet, som plutselig gjorde at den ble superrask sammenlignet med 2019-modellen som jeg hadde. Så det var litt kjipt. Men ja, nei, vi får se. Teknisk sett skal de ikke lansere noe hardware på VVDC, egentlig. De kan annonsere det, men de lanserer det vel ikke, så... Men kanskje de annonserer det på VVDC? Thomas tar opp i en Clubhouse, det har vi snakket litt om før du kom, Thomas, men du trekker jo frem noen poenger som kan være interessant å snakke om. Han sier, jeg tenker at endelig har vi fått et sosialt medium uten hetsing og idiotkommentarer. Alle må skjerpe seg når de tar ordet, og det blir en konstruktiv debatt. Så langt bare opplevd god tone i de ulike rommene, og folk må følge med. Nytter ikke å spole, scrolle tilbake. Dette var kanskje det verden trengte etter at sosiale medier har bidratt så negativt til diskursen. Remitten sier, tja, kanalen er vel bare så gode som de som modererer dem. Det er jo interessant, jeg har jo tenkt litt på det. Det er jo modereringsfunksjoner i appen, sånn at du kan rapportere folk eller kaste dem ut for trolling og sånne ting. Og du er jo... Det er jo vanskelig å være helt anonym når folk hører stemmen din, og du må jo registrere deg med mobilnummer. Så du har jo litt mindre muligheter til å være anonym, og det er veldig lett å kaste folk ut hvis de gjør et eller annet galt, og det er ikke bare å komme seg inn igjen, sånn som du kan gjøre på mange andre plattformer, da du bare kan registrere en ny konto på 5 sekunder, så er du inn igjen. Så ja, jeg tror nok at det vil være mindre anledning for den verste hetsingen og sånne ting. Og det er jo at du på en måte kan, på en chat og i et kommentarfelt, så kan jo alle skrive helt fritt. Her kan du jo bare snakke hvis noen gir deg ordet. Og hvis du da oppfører deg som en idiot, så blir du bare mutet, eller du blir kastet ut helt og rapportert for trolling. Så jeg tror det blir vanskelig. Jeg tror at det er en positiv steg på den måten, men jeg har ingen tro på at Clubhouse kommer til å bli veldig, veldig stort. Jeg tror det er alt for høy terskel at folk skal prate på den måten. Så det jeg nok tror vi i mye større grad kommer til å se, som selvfølgelig både er positivt og negativt, det er at det vil bli en slags elite som kommer til å stå for praten. Og så er det selvfølgelig lavterskel for folk å komme inn og bare lytte, uten å bidra selv. Og det er jo selvfølgelig fordeler på en del ting. Men at det skal liksom styrke dialog og debatt og demokrati og sånn, det er jo litt vanskelig å tenke seg, med tanke på at
ikke hvem som helst som får prate, og terskelen for å prate ifra en scene, som det jo på en måte er, dette, de blir jo sammenlignet med når du får talerett, så heter det jo å bli tatt opp på scenen inne i Clubhouse. Og det er jo liksom samme greia, og det er jo ikke for alle. Det er mye lavere terskel for folk å skrive i kommentarfelt og sånn, enn det å faktisk snakke i real time med tilhørere. Så det begrenser jo seg selv. Det gjør jo at de verste folkene neppe vil finne noe særlig interesse i det. Og så tror jeg at interessen er mindre bare fordi at de blir ikke lagret. Skal du først drive og spre dritt og sånn, så er det jo mer interessant at du blir stående på nett, sånn at folk kan se det. Hvis du bare får sagt det til de folkene som er der inne, og så er det ingen som vet om det etterpå, så er det ikke så interessant lenger. Så jeg vet ikke, jeg føler jo at Clubhouse er litt sånn meningsløst med tanke på at hvis jeg skriver en bloggpost eller skriver en kommentar på Facebook, så er jo litt av mitt poeng at dette skal være tilgjengelig for folk, uansett når og hvor. Mens hvis jeg sier noe inne på Clubhouse, så er det kanskje de 5 som er der inne, eller de 500 som er der inne, som hører det, og så er det liksom lost. Og det er ikke det at det ikke er fruktbart i seg selv, jeg mener jeg holder jo foredrag og sånn, og det er jo egentlig samme greie med et foredrag. Men jeg føler ikke det er helt samme verdien. Jeg mener, jeg når jo ut til mange flere folk for å skrive en bloggpost enn ved å holde et foredrag. Så, jeg vet ikke, akkurat nå føler jeg at Clubhouse kommer til å bli litt sånn, holdt om å si, kulturelite applikasjon, der det er folk som er vant med å gå på byen og henge og nettverke og sånn, som trives med det. Og det er jo det jeg ser foreløpig, for det er jo sånn de folkene som er veldig opptatt av nettverker og liksom treffer folk og sosiale mennesker som liker det, og som gjerne har litt connections. Men så får vi se. Det som mangler, som jeg snakket litt om i podcasten, og som noen skrev på Twitter, er jo at den store, store mangelen på Clubhouse foreløpig er at det er nesten umulig å finne interessante rom å være i. Fordi at den har jo ikke noen skikkelig algoritmer for å anbefale rom til deg. Så du får jo bare opp masse søppel, og så kan du velge å gjemme de vekk, men det hjelper jo ingenting, for det dukker jo bare opp tilsvarende rom etterpå. Så det gjør det litt vanskelig å finne fram. Når de får det på plass, når de får til en skikkelig algoritme, og du får nok aktivitet til at det begynner liksom å bli en del interessante rom, så blir det bra. Bedre. Og så kan du få det motsatte problemet som jeg har merket et par ganger allerede, det er at det plutselig dukker opp 2 rom som jeg er nysgjerrig på. Mens igjen alt skjer i real time og direkte, så kan du bare velge et av de. Det er som å være på en konferanse der du må velge parallelle foredrag, så må du velge et av de. Og det er litt vondt av og til, at du, hvis ting skjer samtidig, så må du velge en av de. Litt som med livestreamen min og Champions League. Det er harde valg. Susie spør, kan du si noe om Big Sur? Det krasjer Mac for folk jeg kjenner. Ja, jeg kjører Big Sur på alle mine maskiner. Jeg har ikke opplevd noe krasj. Det er enkelte kosmetiske bugs fortsatt, som irriterer meg litt. Men jeg har ikke opplevd noen sånne alvorlige problemer. Ikke noe mer enn jeg har hatt med andre operativsystem tidligere, så jeg vet ikke hvorfor det skulle krasje Mac'en til folk. Dessverre er jo ofte anbefalingen at hvis du har et OS som er blitt råttent, så må han kanskje bare reinstallere det. Nå er det veldig lenge siden jeg har reinstallert et live operativsystem, bortsett fra når jeg får nye maskiner og skal installere for scratch, eller sette det opp første gang. Men jeg gjorde det noen få ganger for en del år tilbake. Da kunne jeg husker ikke også ha problemer lenger, men jeg har opplevd problemer. Og det fine med Mac'en er at du kan basically bare starte den i gjenopprettingsmodus, og så kan du installere operativsystemet på nytt. Og når du da logger inn etterpå, så ligger alt der sånn som du gjorde før, for det er at brukerdataen dine er på en måte separat fra operativsystemet. Så det er verdt et forsøk alltid. Det er bare å gå inn og holde inne Command R når du booter maskinen, så du kommer inn i oppstartsmoduset, så kan du velge å reinstallere operativsystemet. Og en del ganger så løser det problemet. Hvis ikke, så kan du gjøre det med å reinstallere, formatere og virkelig liksom reinstallere for scratch. Men jeg har jo generelt sett hatt veldig lite problemer med macOS, og i alle fall ikke noe mer problemer med Big Sur, så jeg kan ikke si noe mer spesifikt uten at jeg vet hva problemet eventuelt er.
Susi sier jeg får ikke brukt noen programmer etter siste oppdateringer på Mac-en. Det høres ut som en alvorlig feil. Nå er det ikke støtte for 32-bits-programmer sånn lenger, så hvis du er noen veldig gamle programmer som ikke er blitt oppdatert til 64-bit, så vil jo ikke de virke. Men da finnes det vel nye 64-bit-versjoner du kan laste ned. Hvis du går inn på hjemmesiden og laster ned nye versjoner av programmet, så det er siste oppdatering. Hvis ikke, så hvis det er så alvorlig at ting ikke fungerer, så går det an å... Jeg kan jo det lenger. Det kan være noe så banalt som at rettigheter er av til deløysproblemer. Du kan ha fått problemer med rettighetene på filene. Og nå husker jeg ikke hvordan du løser det lenger. Om du fortsatt kan starte diskverktøy og så kjøre en diskscanning. Du kunne det før i tid, men jeg vet ikke om du kan det lenger. Eller om du må starte gjenopprettingsmodus for å gjøre det. Jeg bruker et program som heter Clean My Mac X. Som jeg egentlig er litt sånn motstander av generelt sett. Jeg hater jo egentlig sånne programmer som skal rydde opp på maskinen din og sånn, for ofte sier jo de bare, det er jo ofte bare humbug. Men akkurat Clean My Mac er et ganske solid program. Og den kjører jeg jevnlig til å slette, ja, rydde filer for disken. Han samler jo opp masse gamle logfiler og sånn crap, så du, hver gang du kjører han, så frigjør han gjerne noen titals, ja, alltid fra 2-3 til 10-15-20 gigabyte med data som han bare sletter. Ting du ikke trenger, så kan han fikse filrettigheter, og han kan, ja, løse veldig mye problemer for deg ved å scanne gjennom og gjøre ting. Så det er mulig å teste ut noe sånt, men det koster jo noen kroner å kjøpe en lisens på Clean My Mac. Men den enkleste måten er jo selvfølgelig å ta backup av alle dine data, og så kjøre en full reinstall. Hvis du bare kjører den ifra... Alt på den oppstartsmoduset, så kan du gjøre det uten å ta backup, selv om jeg selvfølgelig alltid vil anbefale å ta backup uansett. Men da kan du bare reinstallere operativsystemet, og da kan det være at det er en eller annen fil eller et eller annet som har skjedd under oppgraderinger som er blitt ødelagt i systemfil, som da blir fikset når du reinstallerer. Worst case, som sagt, må du ta backup av alt, og så formatere disken og kjøre inn installasjonen på nytt. Men det er vanskelig å diagnostisere sånt uten å ha hands-on tilgang. Eremitten spør, kan hvem som helst lage rom i Clubhouse, eller er det predefinerte rom? Nei, hvem som helst kan lage rom. Du kan lage private rom, hvis du bare vil snakke med noen venner av deg, eller noe sånt. Og du kan lage public rom. Og du kan schedule events på en kalender, så du kan si at den og den datoen på det tidspunktet, så skjer det et eller annet i det rommet som du oppretter. Du kan teknisk sett bruke det som en telefon også. Bare snakke med vennene dine via Clubhouse helt privat, hvis du vil det. Så det er selvfølgelig spennende å se hvor privat det er da. Jeg har ikke sett noen har sagt noe om det, enda hvor mye data de lagrer. Om de lagrer, vil tippe. Det vil være rart for meg om ikke de lagrer alle samtalene som foregår der inne. Men det er jo ikke offentlig. Sisi sier, der var vi inne på de sosiale spillereglene igjen, så da lurer jeg på om Clubhouse blir annerledes i Norge enn det kan bli i for eksempel USA. Eller altså, sammen med sosiale spilleregler blir det også sosial kontroll, der vi da regulerer oss selv. Ja, dere må gjerne si hva dere tenker om det. Jeg vet ikke om jeg er så mye lurt å si om akkurat det. Remitten sier det er nesten dømt til å bli ekokamera ut av hvor folk som moderatorene er enige i for mesteparten, om ikke alt er til alle tiden. Ja, jeg har ikke brukt det nok til å se bredden i det, men det er klart at en må huske på at Clubhouse er jo ikke en chat. Det er mer eller mindre en paneldebatt. Og i paneldebatter så er det jo et begrenset antall mennesker som snakker, og det er derfor de kaller det for scenen. Når du har taletid, så er du på scenen, og andre på en måte er publikum.
Så om vi skal kalle det ekkokammer, det vet jeg ikke. Det blir litt som hvis jeg holder foredrag, så er det jo jeg som snakker. Hvis jeg er i en paneldebatt, så er det meg og meg som er i panelet som prater. Og da er det bare sånn, de som hører på, de hører på, og det vet de. Så kan jeg kanskje stille spørsmål. Stiller du et bra spørsmål, ja, så får du kanskje muligheten til å stille et nytt spørsmål. Hvis du er litt mer håpløs, så er det ikke sikkert det er så interessant å få deg til å stille et nytt spørsmål. Men det er litt vanskelig å bruke ordet ekkokammer, føler jeg, for at per definisjon så er jo Clubhouse designet for å være ekkokammer, i den grad en paneldebatt er et ekkokammer. Så må du jo velge selv hva du vil følge. Noen rom er jo selvfølgelig for folk som er enige med hverandre, som snakker om ting. Og så er det jo rom jeg har sett som er helt motsatt, som handler om at de virkelig vil debattere ting og være uenige om ting. Men det er jo ikke gitt at du får taletid. I utgangspunktet så må du ikke forvente å få taletid. Når du går inn, så er du i utgangspunktet en passiv lytter. Og så er det jo de som på en måte gjerne har planlagt på forhånd at de skal starte dette rommet, som er de som er på scenen og faktisk prater. Men du kan be om ordet, du kan jo trykke på et ikon for å på en måte rekke opp hånden og si, kan jeg få lov å prate? Og da kan en av moderatorene gi deg taletid, slik at du får komme opp på scenen og prate. Men en må ikke se for seg at det er et rom der alle kommer inn som på en fest og står og mingler, og alle kan prate med hverandre. Det er jo ikke sånn det. Det er jo en scene og et publikum. Så jeg føler ordet ekkokammer blir litt sånn misvisende i hele den konteksten. Ronny sier det hadde vært bra med et forum hvor man kunne diskutere alt uten sensur, eller hvor man må passe på å sensurere seg selv. Ja, det finnes jo nok av sånne forum. Det er jo bare å gå inn på Parler og alle sånne alternative greiene. Problemet er at det ender jo som regel bare opp i nazisme og rasisme og ja, mordtrusler og sånne ting. Så jeg vet ikke om det egentlig er så bra som folk vil ha det til. Det er jo noen kanskje bør tenke litt mer over når folk snakker om at de ønsker på en måte denne her frie ytringen. De plassene en åpner opp for frie ytringer, så ender de jo opp i en pøl av forferdeligheter. Så jeg tror vi skal være ganske glad for at både Twitter og Facebook og sånn har litt moderering i det minste, og litt regler for hva som er greit å si. Utover det så kan du vel, jeg kan ikke tenke meg noe du ikke kan si på Facebook, som på en måte er innenfor anstendighetens grense, uansett hvor kontroversielt det måtte være. Jeg mener, det er vel nesten ikke den ting jeg ikke har sett beskrevet på Facebook i kommentarfelt, av de mest hårreisende, ekstreme, konspiratoriske, ville tingene. Du blir jo ikke fjernet der, det er jo fullt mulighet til å si det. Det er jo mer det sosiale stigma som følger med, som er problemet i så fall, at du må faktisk kunne stå for det du sier da, og takle den kritikken du får. Det er jo der den egentlige modereringen skjer. Men hvis du vil være på et forum der du kan være anonym og si akkurat hva du vil, så finnes det vel utallige av deg på internett. De er bare ikke så veldig interessante, for det er stort sett bare idioter der. Susi sier at hun vegrer seg for å oppdatere på grunn av det. Altså Big Sur på Mac'en. Det er ingen veldig gode grunner til å oppgradere til Big Sur, hvis ikke du har noen spesifikke behov for det. Så hvis du er usikker, så er det ingenting i veien med å vente, altså vente til det kommer litt flere oppdateringer. De har jo sluppet, hva er det, en eller to mindre oppdateringer så langt. Men det er jo veldig mange som ofte anbefaler at du ikke oppdaterer før det har gått en ganske god stund. Men det er klart, venter du for lenge, så begynner det jo å nærme seg neste versjon som kommer neste, eller som blir lansert, eller annonsert nå i juni, regning med, og som slippes til høsten, så. Men dette var jo en ny sånn, dette var jo en stor oppdatering, der du gikk opp et helt versjonsnummer, så det er ikke noe farlig å vente. Du mister ingenting ved å vente litt. Jeg har ikke merket noen ting i Big Sur som er sånn at, oi, dette var verdt å oppgradere for. Den store endringen er jo designet, det ser annerledes ut, og noen folk hater det, og noen folk liker det. Men som sagt, hvis ikke du
trenger, så det er ingen grunn til å oppgradere enda. Vi gjerne venter noen måneder til, så kan du føle deg litt tryggere på at de fleste problemer er luget ut hvis det skulle være noen, men jeg har som sagt ikke hatt noe store problemer. Ole Petter sier at moderering er viktig. Uten det blir det bare rot. Ja, vi har jo sett det de siste 10 årene. Kommentarfeltet har jo prøvd spesielt etter 22. juli. 2011 så var det jo mye debatt om den offentlige dialogen, og det var mange som kastet frem på forslag om at nå måtte det bli påtvunget med å oppgi fullt navn og verifisere seg selv, og nettavisen prøvde vel å bytte ut kommentarfeltet sitt med et system der du måtte verifisere deg via mobilnummer så ikke du kunne kommentere anonymt lenger og sånn. Men uansett hva som blir gjort, så har det jo ikke noen effekt, for det folk skriver de mest hårreisende tingene under fullt navn. Så det tror jeg ikke hjelper. Så enten man har en veldig streng moderering og tåler den kritikken som kommer med det. Jeg mener, når Facebook driver med sin moderering, automatiske moderering, som jeg mener er veldig, veldig høy terskel. Det skal ekstremt mye til å få noe slettet eller blokkert eller rapportert, med mindre folk som bevisst går inn for å fucke opp. Hadde de ikke hatt det, så hadde det vært, igjen, vi snakker om dette dialogisk, men hver gang noen snakker om dette her med at du kan ikke skrive hva du vil og sånn, så tenker jeg, er du klar over hvordan det hadde sett ut hvis du kunne skrive hva du ville? Jeg har jo snakket med, eller hørt folk som sa de var inne på Parler og sett, for eksempel, og det er jo helt grotesk. Og tenk på de 10.000-vis av menneskene som sitter rundt på kloden og modererer Facebook og fjerner utallige selvmordsvideoer, drapsvideoer, overgrepsfilmer og bilder hele tiden. Og tenk om det ikke hadde skjedd. Da hadde liksom vi måtte sitte der og swipe oss igjennom de verste tingene som hadde vært postet der inne. Så jeg lurer alltid på når folk sier at de skulle ønske det ikke var noe moderering. Jeg lurer på om de er klar over hva det er. Det er ikke sånn at da hadde det blitt en opplyst saklig debatt med kontroversielle synspunkter. Nei, det hadde blitt mordtrusler og barnepornografi, beklager ordet. Selvmordsvideoer, terrorvideoer. Det hadde vært en pøl av så mye piss at ingen hadde vilt brukt det sosiale mediet mer. Så ja, for all del, vi trenger moderering. Og når folk sier og klager over at noe av og til forsvinner som var utilsiktet, så tenker jeg bare, shit, alternativet hadde vært så mye verre. Du har ikke tenkt deg veldig mye om hvis du mener at det er et problem, at av og til så blir kanskje noe du har skrevet sensurert fordi en eller annen algoritme plukker det opp på feil måte. Susi sier, vi har vel allerede fått domfeltet på netthets, blir vel mer av det dessverre. Mobbing og trakassering bak tastatur. Jeg tror det var mange som hadde en idé for en 10 års tid siden om at på en måte internett eller sosiale medier var litt umodent ennå, og at det ville bli bedre med tiden. Men jeg tror ikke vi lenger kan si at sosiale medier sånn er umodent. Det er liksom såpass innarbeidet nå, og det har ikke blitt så veldig mye bedre, tror jeg. Kanskje bare blitt verre og verre. Så, ja. Sånn sett er jo Clubhouse et interessant prosjekt. Bare for å se om det finnes andre måter å føre dialog på, som kanskje, uten at du må på en måte ha algoritmer som modererer og sånn, for det er jo basically umulig når det er prating det er snakk om på alle verdens språk. Men mer at det blir moderert i stor grad gjennom kanskje litt større grad at det bare er en høyere terskel for å ville uttale seg. Det er jo det som er det store problemet med sosiale medier, det er at det har gjort terskelen så låg
At det krever ingenting lenger. Du må ikke ha tenkt gjennom hva du skal si før du sier det. Og det må du i større grad når du snakker verbalt. Da vil de fleste føle et større press, og de føler at de må liksom ha tenkt gjennom det de skal si, og klare å si det. En eller annen grunn så ser jeg ikke ut å være helt likt når det gjelder skriving, dessverre. Men ja, noen plattformer har jo sensur, som Ronny sier, i den forstand at det kan være ord og sånt som er blokkert. Jeg vet ikke hva det er på Twitch, så vet jeg skjønt. Når jeg setter opp min Twitch-konto, så kunne jeg velge det selv. Jeg kunne velge at han ikke skulle ha noe moderering. Men du kan velge å skru på automoderering, sånn at enkelte ord og sånt er blokkert. Men det virker som at du kunne skru det av. Men det er mulig at selv om du skru det av, så er det en eller annen form for moderering. Eller sensur. Jeg har som sagt ikke brukt Twitch, så jeg vet ingenting om det. Men sånn er det jo her på YouTube også. Jeg kan jo inne på min YouTube-kanal, så kan jeg legge inn ord som skal være blokkert i chatten her, for eksempel. Så enkelte ord vil han ikke godta. Ole Petter sier, Ronny, ja, sensur er ubra, men i de store sosiale mediene kommer det av forsøk på å spare penger. Moderatorer er dyrt, og da er det enklere å bare filtrere triggerord. Sånn virker det på meg i hvert fall. Ja, det er jo litt sensur, holdt jeg på å si, men jeg har aldri sett noensinne, hverken på Twitter eller Facebook, at de sensurerer ord. Du kan jo skrive de mest drøye ting, uten at det er noe problem. Du kan selvfølgelig bli rapportert, og hvis det da viser seg at du har brutt reglene deres, så kan du få kontoen din sperret og så videre, men, eller en postfjerne, eller... Jeg har aldri opplevd noen automatisk sensur. Det eneste jeg opplevde på, det er linker. Jeg husker det var en gang Dag skulle sende meg en link på Messenger, en eller annen artikkel eller et eller annet sånt han ville jeg skulle lese, og den ble tagget som spam eller et eller annet sånt. Så han fikk ikke lov å sende den. Og sånne ting kan jo skje. Men jeg har aldri opplevd det samme på ting du skriver. Jeg sier ikke at det ikke skjer. Jeg har bare aldri opplevd det. Jeg har aldri hørt om noen som har opplevd det, tror jeg. Så vet jeg helt hva dere mener med sensur. Jeg opplever ikke at det er noe sensur i de store sosiale mediene. Men litt sånn som Twitter, det er jo en veldig høy terskel. Du så jo hvor langt Trump måtte gå. Han kunne jo retweete QAnon-konspirasjoner og... Ja, ganske ville ting, uten at det skjedde noe. Det var jo først når det var dette her clear and present danger-prinsippet, når det ble brutt, når det faktisk var mennesker som sto i en reell, umiddelbar fare for å bli utsatt for vold, at de valgte å reagere. Det er klart han er høyere terskel enn folk flest, men det virker jo som at det gjelder ganske likt hos veldig mange. Så det er jo noen regler som gjelder, og jeg vil ikke akkurat si at de tersklene er for låge. Det går jo mer på oppfordring til vold eller selvmord eller sånne ting, som jeg tror vi alle skal være glad for at det er regler for. Så det er mulig jeg ikke helt skjønner hva dere mener, men jeg bare skjønner ikke helt hva dere mener, som sagt, med sensur. Fordi jeg aldri egentlig opplevd at det er noe fenomen. Ja, nagenhet, det er vel det eneste. Og det er jo på en måte forståelig med tanke på at det er vanskelig å vite hva som er på et bilde, hvis det er nagenhet. Men primært så skyldes vel det at det er amerikansk kultur som alltid har vært redd for nagenhet som styrer. Men det er jo en veldig interessant en artikkel, var det ikke det? Jeg tror det var en artikkel, eller var det en video? Jeg tror det var en artikkel. Meg og Dag snakket om han ideologisk for et par år siden, som tok for seg liksom problemene med moderering på Facebook, som vel sprang ut i denne debatten med noen som hadde, det var sånn ammeforum eller noe sånt, og noen hadde postet bilder at de ammer barnet sitt,
Og så ble det tatt ned, og så ble det masse styr, og så ble det interne diskusjoner i Facebook, ikke sant? Og så godtok de vel til slutt at du kunne vise amming hvis du gjorde en naturlig handling eller sånn, så var det lov å være toppløs. Men så var det noen som postet bilder av ei som amma en geitekilling. Og så ble det tatt ned. Men så ble det et problem, for det var veldig kulturelt betinget, for det bildet var tatt i et eller annet afrikansk land, og det faktisk var vanlig. Og helt normalt, en måte å mate, hvis du hadde problemer med mat til dyrene dine, og det var det eneste du hadde å gi, så kan du liksom gi din egen melk til geitekillinger. Og det var ikke noe seksuelt over det, men det ble vel tolket som en form for dyreseks, liksom, og så ble det tatt ned. Så måtte de revurdere det også, og så måtte de endre reglene. Og det er jo der mye av problemet ligger, som den artikkelen tok opp veldig fint. Det er liksom, hvordan skriver du disse reglene på en måte som både er generelle nok til at de fanger opp de verste tilfellene, men samtidig liksom har unntak der det faktisk bør være unntak, uten at det kan misbrukes. Og det er jo det Facebook er slitt med, det er liksom å formulere regler som er rettferdige. Jeg vet hva det er rettferdige regler. Slutt å sensurere damebryst. Ja. Ja, teknisk sett så mener jeg jo at det burde ikke være noe problem med å poste... En nippel så er greit så lenge det er en mann. Hvis det er en damenippel, så er det ikke greit. Ja, sånn er jo hele kulturen nok, selvfølgelig. Det er jo helt horrible. Men sånn er jo til og med norsk lov. Du kan ikke gå toppløs opp gjennom Karl Johan hvis du er dame, men du kan gjøre det som mann. Så der er det jo bare hele kulturen som er fucka, at ja, det er noe helt fundamentalt galt med hvordan vi ser på kropp generelt sett. Men samtidig, hvis det var mulig å poste bilder av toppløse dame, så vil det jo selvfølgelig bli vanskelig å sette grenser da med, ok, er dette bare et bilde av toppløs dame, eller er dette pornografi? Og hvis vi da skal tillate pornografi, så vil jo selvfølgelig ikke det være så trivelig for alle. Da får du et problem med aldersgrenser sånn igjen. Du trenger ikke å ha pornografi bare fordi det er en nakenpupp, da. Nei, men altså, hvordan definerer du det? Det er det som er problemet, at du må sette et kriterium der du skiller, og det er jo verden aldri klart, egentlig, i lovverket. Det blir jo alltid en grad av tolking og synsing om dette bildet er bare nakenhet, eller om det er pornografisk. Jeg vet ikke, men det er det som har vært litt av problemet, spesielt hvis du da begynner å snakke om alder og sånn. Men jeg skjønner ikke i noen situasjon hvorfor det skulle på en måte være fælt i utgangspunktet å se en naken. Nei, men et pornografisk bilde kan være så mye som bare ansiktsuttrykket. Du kan stå toppløs på et bilde, så det er helt greit, men du kan jo ligge og se ut som du holder på å få en orgasme og er toppløs, og da er det plutselig egentlig pornografisk bare på grunn av uttrykket, det er veldig seksualisert. Det er ikke alle som nødvendigvis vil ha seksualiserte bilder, selv om det kanskje ikke viser noe veldig eksplisitt. Det er litt spesielt at det er ulovlig, da. Ja, men igjen så er det dette med alder, da, ikke sant? At med en gang du hadde tillatt det, så måtte du egentlig ha et alder 18-årsgrense, hvis du skal følge lovgivningen i de forskjellige landene. Men det er jo egentlig helt absurd også. Det er et ansiktsuttrykk, og kanskje en nakenpupp. Det er sånn, det er jo, hva er det som er farlig her? Hva er det du er redd for? Men det er greit nok, men det er likevel et problem at du kan ikke kritisere sosiale medier for det så lenge lovgivningen i landene sannsynligvis er strengere. Da kommer ikke de seg utenom det uansett. Så hvis man hadde tillatt seksualiserte bilder på Facebook, så er det klart at du vil få et større problem med aldersgrenser og sånn. Per i dag så er det vel 13-årsgrense. Jeg sier ikke at det må være det, jeg bare sier at det er jævlig vanskelig å definere det. Ja, men da mener jeg at med, la oss si kjønnsorganer, da. At alt som er som kjønnsorganer, det får du ikke lov å vise. Men pupper er jo, altså, pupper blir noe annet for meg. Da er det sånn, du får lov å vise en mann med naken overkropp, men ikke en dame. Drit noe i det, liksom. Men la oss si at pupper er ikke definert som et kjønnsorgan. Så det er et bilde da, hvor det er en naken dame i en eller annen stilling, eller en eller annen ansiktsuttrykk, eller hva du skal kalle det. Altså ja, du får med puppene på bildet, men ikke underlivet. Ja. Jeg,
jeg mener at det burde være ganske ufarlig, sånn generelt sett. Jo, men igjen, det jeg prøver å si er at du får et problem med alder, for at norsk lovgivning er jo streng. Men det andre er at i praksis så er det klart at skal du da, la oss si det, da kommer sannsynligvis milliarder sånne bilder hver dag blir postet. Så skal du da måtte gå inn og vurdere hvert enkelt bilde. Hvor mye ser du av denne kroppen? Er dette pornografisk eller er det ikke pornografisk? Det vil jo være en helt umulig oppgave å gjøre. Så jeg skjønner jo at de... Den oppgaven de gjør nå, bare med pupper? Ja, i mye mindre grad. Teknisk sett så kan du ikke vise pupper. Og hvis du ammer, så... Jeg husker ikke helt detaljer nå. Det var jo et eller annet med om du kan vise brystvort eller ikke. Men de klarer vel å detektere brystvort gjennom AI, regner jeg med ganske enkelt. Jeg vet ikke. Men jeg skjønner jo at de gjør det for at de gjør det lett for seg selv. Og dette er jo et problem i lovverket i alle år, der det var vanskelig liksom å definere hva er det som er pornografisk, og hva er det ikke som er det. Og det er jo ikke ulovlig å vise en penis etter norsk lov, for en mindreårig. Men hvis det er en, hva det heter før, en penis i bevegelse, eller hva de kalte det, som på en måte skulle vise at det var en form for ereksjon eller sånn, så er det plutselig seksualisert, og da er det ikke lov lenger. Da er det pornografisk, og da er ikke barn under 18 år lov å se det lenger, teknisk sett. Og... Så det er jo veldig tricky. Men til syvende og sist, så er jo spørsmålet, ville vi gjort verden bedre hvis det var lettere å publisere nakne kropper på Facebook og sånn? Jeg ville jo sagt at det de kunne løste med var at du kunne ha gruppe der det var lov. Så hvis du har grupper som handler om seksualopplysning eller naturisme eller whatever, så kan du ha lukket grupper, så kan du på en måte, når du oppretter grupper, så må du krysse av på at denne gruppen kommer til å inneholde sånn og sånn materiale. Sånn at folk ikke trenger å få det opp i feeden sin hvis ikke de ønsker det. Da må de aktivt melde seg inn i grupper. Men at det fortsatt vil være ulovlig å eller bryte reglene og poste det på din egen feed, sånn åpen for alle. Og problemet i dag er jo ikke at vi ønsker nødvendigvis mer nakne kropper i feeden, liksom. Men det er jo det at hvis du faktisk trenger å poste et bilde av en naken person fordi det har en opplysningseffekt, eller bare fin kunst, eller whatever, så burde det være mulig. Men kanskje en kunne løse det med å ha at du krysser opp en sånn not safe for work når du oppretter en gruppe, at det da liksom var greit å poste det der inne. Jeg vet ikke. Nå ser jeg hva folk skriver her. Er det bare en siste? Jeg bare tenkte på det i forhold til ikke bare det pornografi-perspektivet, men jeg tenker også på altså, kroppspositivitet da, og det å normalisere kropper og seksualitet og kjønn. Jeg mener at det også er et problem når det gjelder, i Norge er vi forholdsvis liberale på det, men jeg tenker sånn i staten for eksempel, da, og bare det at du ikke kan se en pupp på internett uten at det er seksualisert eller pornografi, eller, altså det blir så absurd da. Det er liksom likevel noe med at kanskje man burde finne en balanse hvor man kan likevel liksom normalisere seksualitet og kropp og nakenhet og litt sånne ting uten, altså, i det perspektivet da, bortsett fra det, altså, annet enn pornografi-perspektivet, mener jeg. Jeg er enig i det, men det vil jo være mye å forvente at private selskaper skal være foregangstråkka den stien for folk. Det vil jo alltid safe å henge bakpå, så lenge kulturen generelt sett ikke er spesielt åpne for det. Jo, men etter må man jo begynne, da. Altså, jeg mener... Ja, det er greit nok, men jeg kan jo ha postet sånne bilder i min egen blogg uten at noen kan ta meg på det, liksom. Så du har jo mange muligheter til å poste de mange plasser. Ja, men å forvente at det skal skje på... For eksempel sosiale medier, det er jo en kjempestor del av kulturen. Ja, selvfølgelig, men igjen så sier jeg at det er en ting som sånn ideelt sett mener burde være. Men det vil jo være helt urealistisk at et firma som er livredde for søksmål og sånn, skulle gå i bresjen for det, når samfunnet generelt sett ikke egentlig er klar for det selv enda. Ja, men jeg tenker at det går an å finne at det eventuelt kunne gått an og sånn som det er forslaget ditt da, altså finne noen sånne mellomting løsninger som hadde kommet til. Men det er jo riktig nok Twitter helt annerledes. På Twitter kan du jo poste rein hard porno. Det er jo ingen begrensninger der. Så det er jo litt interessant. Hæ? Så er det interessant at akkurat Twitter har kjørt en helt annen linje enn Instagram og Facebook da, eller Facebook, som jo er Instagram. Det er ikke helt hvorfor det er sånn.
Og man kan jo argumentere med at det funker jo egentlig helt fint faktisk på Twitter. Jeg ser jo ingenting sånt i min feed hvis ikke jeg aktivt liksom vil søke det opp. Så det... Nei, jeg vet ikke, det er komplisert. Men jeg ser at Thomas skriver noe her som litt interessant, som jeg hadde tenkt å nevne i sted. Han skriver, jeg så et bilde en gang på Facebook av noen som lå under en buss for å reparere Sporveismuseet. Det bildet hadde Facebook automatisk merket som voldelig innhold, så man måtte klikke på det for å se det. Vedkommende var 2 meter lang og lå med armer og bein i alle retninger. Det var åpenbart algoritmer som ser etter ting, men jeg vet at i Thailand postes en masse trafikkelykker på Facebook uten å bli fjernet. Så det virker som Facebook har svært ulike standarder for ulykkesbilder etter land. Og det var jo en ting de tok opp i den artikkelen jeg leste for en tid tilbake om Facebook-moderering, fordi de hadde jo eksempler med var det i Mexico eller et eller annet sånt, så foregikk det et eller annet demonstrasjoner, der det hadde vært noen drap som vel var styrt i for toppen politisk og en del sånne ting. Et eller annet sånt som var, og så var det noen som hadde postet bilder av det for å på en måte vise hva som foregikk i dette landet. Og så ble jo de tatt ned. Men da oppdaget de jo at det måtte de faktisk tillade, fordi det var jo viktige politiske ytringer som faktisk adresserte et reelt problem i landet. Og hvis Facebook drev og tog ned de bildene, så ville det være umulig for kritikere av regjeringen og sånt å faktisk vise hva som foregikk. Og derfor oppdager jeg jo at de må etter hvert at vi må ha forskjellige regler for forskjellige land, fordi de bildene vil ikke være bra for nordmenn å se. Vi ønsker ikke å se mennesker som er sprengt i fillebeta, sånn i feed noe. Men i det landet det faktisk skjer, og er et reelt problem, så var det faktisk viktig at de fikk se det. Så det er litt sånn at de må ta hensyn til det. Jeg tror nok Facebook har ganske mye kulturelle tilpasninger som ikke vi merker så mye til, selvfølgelig, fordi vi sitter i Norge stort sett og ikke ser så mye annet. Erik skriver, var en stor sak om et bilde fra Vietnamkrigen som ble sensurert på Facebook for noen år siden, og Erna Solberg fikk fjernet et innlegg. Ja, det var en stor sak om dette kjente Vietnambildet, som jo var temmelig absurd at Facebook fjernet, som det er et av de mest kjente bildene i historien. Så folk vil jeg skal gjenta det du sier, Tone. Tror dere hørte henne, for det sist vi gjorde dette, så sa dere at dere hørte Tone helt fint, så regner jeg med dere gjorde det, men... Men jeg tror dere skjønte hva praten gikk i. Ronny skriver om verden hadde sett mer nakne kropper, så hadde det vel vært normalt og kanskje ikke et problem. Og det er jo selvfølgelig helt enig. Jeg er jo i mange år promotert eller propagandert for om vi skal ha mer nakenhet og mer naturlig forhold til kropp. Men poenget mitt er bare det at vi kan neppe forvente at et privatselskap skal bane den veien. Så lenge det fortsatt er ulovlig i Norge å gå toppløs som dame eller gå naken som mann i offentligheten, så... Må vi jo først gjøre et eller annet med norske lover før man begynner å forvente for mye av amerikanske private selskaper. Men ja, det er jo fortsatt en av de lovene jeg synes er helt absurd i Norge. At det faktisk er forbudt å være naken i offentligheten. At det liksom er... Ja. Jeg synes det er noe å tenke på når vi har sånne hijab-debatter og sånn, og snakker om kultur, og så må vi blir litt blinde på vår egen kultur.
Eivind spør, har du noen tanker rundt rusreformen? Hvordan ser ditt ideale russamfunn ut? Mitt ideale russamfunn ser jo ut, holdt på å si at ikke folk var så opptatt av å bruke rus. Jeg skulle egentlig ønske meg et rusfritt samfunn, men det mener jeg ikke vi skal oppnå gjennom forbud. Jeg har jo allerede for 10 år siden, eller sånn, 12 år siden. Så jeg skrev jo en lang bloggpost om akkurat det, der jeg vel sa at ja til legalisering av tunge narkotiske stoffer, og refererte til en del data og intervjuer med noen politifolk og sånn i England og sånn, som rapporterte litt statistikk, og jeg husker ikke alt, men jeg skrev om det flere ganger. Og jeg har vanskelig for å se at ikke forbudet mot narkotika, narkotiske stoffer, bare gjør det meste verre. Både tryggheten ved å bruke disse stoffene og kriminaliteten som følger med i kjølvannet av det. Så jeg er vel tilhenger av at de fleste sånne stoffer skal være tilgjengelige, men ikke lett tilgjengelige. Og dette har vi jo diskutert litt tidligere. Jeg mener jo egentlig det samme med alkohol. Jeg mener at alkohol burde være vanskeligere tilgjengelig enn det er i dag, men fortsatt tilgjengelig for de som vil ha det. Så jeg er jo egentlig tilhenger av å få det meste inn i vinmonopol eller ølmonopol, og så kunne tilby andre stoffer også i enten en form for monopol eller i noen tilfeller apotek, uten at jeg kjenner detaljene godt nok til de forskjellige stoffene, til at jeg kan si selvfølgelig akkurat hva som bør hvor, men ja, jeg tenker jo at det skal være mulig, burde være mulig, og jeg tror det vil løse flere problemer enn det skaper. Og samtidig så skjønner jo ikke jeg at folk har sånn et behov for å ruse seg, men det er jo selvfølgelig for jeg lever mitt liv, og i mitt liv så har jeg ikke følt noe behov for det. Jeg skjønner jo at det er mennesker som har det behovet av forskjellige gode grunner, holdt jeg på å si. Men det finnes jo fryktelig mange som bruker rus uten at de har noen gode grunner for det, bare fordi det er moro. Og jeg synes jo egentlig det ikke gjør samfunnet noe bedre. Skulle ønske vi hadde mindre bruk av rus, spesielt kanskje alkohol, i samfunnet. Så jeg er jo på en måte på det paradoksale standpunktet, at, eller det er egentlig ikke paradoksalt, men at jeg ikke bruker noen ting av det selv, og egentlig skulle ønske at folk flest ikke gjorde det, men samtidig vil det skal være tilgjengelig, hvis en absolutt vil det. Men ikke lett tilgjengelig, men tilgjengelig. Så tilgjengelig, lovlig, men strengt regulert, er vel mitt ideale russamfunn, hvis jeg skulle oppsummere det på noe vis på kort, med noen få ord. Step skriver, forbud mot nakenheten i offentligheten. Dette er faktisk feil. Straffelovens paragraf 201 sier at man kan straffes dersom man utviser seksuelt krenkende eller annen uanstendig atferd. Jeg er klar over det. Jeg skulle skrive en bloggpost om det en gang, husker jeg, så da satt jeg og researchet loven. Så teknisk sett så er det ikke forbudt. Men problemet er jo bare det at tolkingen av den loven er jo veldig, veldig åpen for tolkning. Den er veldig subjektiv. Den er jo egentlig sånn at hvis jeg hadde gått nagen opp over Karl Johan, og noen klagde på at de følte seg, at de følte at det var belastende for dem, så antar jeg at det kan være nok til at jeg blir hanket inn av politiet. Og det har vi sett mange eksempler på, der folk blir hanket inn av politiet fordi de bader nakne der det er familier til stede, og så er det noen som klager til politiet, og så blir de vist vekk. Selv om det ikke var noe seksuelt krenkende atferd, de er bare nakne der, liksom. Men det er det som er problemet, at hva som er seksuelt krenkende vil jo i en sånn sammenheng være veldig subjektivt, og det er på en måte nok at noen klager på det, så er det problematisk. Så i praksis, og det jeg leste at Naturistforeningen og sånne skrev en del om det tidligere, og selv om det teknisk sett ikke er ulovlig, så er det på en måte i praksis ulovlig. Jeg tror ingen hadde klart å gå nagen opp Karl Johan, med mindre det var en lands tydelig fotoshoot eller filmstunt eller noe sånt, uten at politiet ville ha grepet inn.
uansett om du bare gikk nagen. Det er jeg ganske sikker på. Så teknisk sett så er det vel lov. I praksis så tror jeg det vil være nok folk som vil føle at det er uanstendig til at noen vil ta tag i deg og stoppe deg. Eldar sier, en litt spesiell sak som kom opp her i fjor var at tollere rapporterte navn og adresser til folk som bestilte testutstyr for å teste renhet og kvalitet av narkotiske stoffer. Det kontroversielle er at disse er helt lovlige å kjøpe og ha i Norge. Ja, det er ganske spesielt. Jeg føler det er litt det samme som i de der barneseksdukkene, der hele saken der også startet vel med at tollere reagerte. Og det var jo teknisk sett ikke ulovlig, det var jo ikke felt noen dom som, hadde, som sa om det var lovlig eller ikke. Men politiet var jo umiddelbart ute og uttalte seg om at dette syntes de var forkastelig, eller moralsk, eller ekkelt, var vel ordet de brukte. Som er litt sånn, hvem i all verden, det er jo ikke det som er din jobb, å fortelle hva du synes er ekkelt, og dermed gjøre noe med det. Du skal følge loven. Og skjønner ikke helt hvorfor tolleren reagerer når de ikke satte på en måte, eller de stilte kanskje bare spørsmål ved, er dette greit eller ikke? Og så kom politiet inn og liksom felt en moralsk dom over det, før det egentlig forelag noe just som egentlig tilsa om det var ulovlig eller ikke. Så ja, det er litt tragisk når på en måte toller eller politiet sin moral plutselig begynner å styre hva de reagerer på. Ja, nå ble jeg stille i chatten. Men det er alltid et interessant tema å snakke om kropp og nagenhet. For det synes jeg jo er mye paradokser her i verden og i lovverket. Det er jo en sånn klassisk ting som er veldig vanskelig å snu, tenker jeg. For det er vanskelig å gå tilbake igjen når ting blir mer prippent eller konservativt. Med mindre det skjer en eller annen sånn tydelig bevegelse, litt som det vel gjorde på 70-tallet. Men siden den gang så er det jo på en måte bare blitt mer og mer prippent igjen, virker det som. Og det er jo tragisk at for eksempel det er så vanskelig å dusje nakne i barneskolen og sånn nå for tiden. At det fortsatt er, jeg argumenterte vel en gang på Facebook om at jeg mente det burde være felles dusjer, i alle fall opp til du var liksom, i alle fall opp til du er 10 år, om ikke 12 år, eller mer, på skolen. Fordi at hvis vi noen gang skal klare å endre samfunnet, så må vi jo på en måte begynne der, med at det blir naturlig og vanlig å se hverandre nakne, i ung alder. Men det går jo, virker som det går motsatt vei. Det blir mer og mer sånn, folk skal dusje alene, folk tør ikke være nakne lenger. Når jeg var ung, så ble vi jo tvunget til å dusje nakne. Vi var ikke sammen med jentene da, vi var bare guttene. Men det var jo ikke snakk om at vi fikk jo ikke lov å dusje med shortsen på, for eksempel. Vi hadde nødt til å ta av oss klærne og dusje, og det var liksom bare reglene, så det gjorde vi jo. Så det er synd at det ser ut til å bli litt mer feighet på det området. Erik sier, har du sett hørt om det nye kroppsprogrammet på NRK Super? Superkroppen. Fullt av nakne mennesker på traileren. Det har gjort fremskritt, men skal innrømme i skvatt litt. Jeg har hørt om det, for det har blitt nevnt her inne i livestreamen et par ganger, men jeg har ikke sett det. Så jeg aner ikke hva det egentlig er for noe. Men jeg synes jo det er veldig kult. NRK Super er jo... følger av at NRK Super redder verden. Jeg tror de gjør en fantastisk jobb på så mange områder, enten det gjelder psykiske lidelser, eller folk som er annerledes, eller transproblematikk, og nå er jo kroppsgreie. Eller de har jo gjort det før, men... det høres veldig bra ut, jeg må sjekke ut hva det er for noe.
Jeg legger merke til at nå begynte jeg jo litt tidligere i dag. Jeg vet ikke hva det er, men de gangene jeg begynner tidlig, så er det færre folk her inne. Det er som regel hvis jeg begynner ganske sent, at det er flest folk. Så jeg tror at jeg tiltrekker meg på livestreamen her, så er det sånne natteranglere. Skikkelig B-mennesker. Det er de som kommer her. Thomas skriver at samfunnet går i en mer autoritær retning på flere vis. Såkalt målstyring som egentlig er detaljstyring både på skolen og i arbeidslivet. Ja, nå er det vel heldigvis ting på gang som kanskje endrer det litt. Det er new public management og sånne ting, at det forhåpentligvis begynner å bli et, at man begynner å ta noen steg tilbake igjen ifra det. Det er jo en god ting. Men generelt sett er det så lett å skjønne hvordan verden går denne veien. For det er sånne ting som det er nesten umulig å snu. Tenk på sånne legeplasser for barn, for eksempel, så er det jo folk som blir forbannet fordi at nå må jo legeplassene ha mjukt underlag, og ting kan ikke være så høyt lenger, og når vi var små, så klatret vi over alt og falt i asfalten og sånn. Og jeg skjønner jo det, at det virker på en måte feil, at nå skal liksom, skal sy pude under armene på ungene, de skal ikke kunne slå seg lenger og sånn. Problemet er jo bare det at du trenger bare ett søksmål, så er det løpet kjørt. Et barn som faller i barnehagen i Norge som noen mener var uansvarlig eller ikke godt nok sikre eller noe sånt, så pusher du grensene. Så vil en liksom måtte innføre enten krav eller folk blir redde, og så begynner de å innføre dette av egen fri vilje, og så går det liksom bare sånn at ting blir tryggere og tryggere og tryggere, fordi det er vanskelig å ta risikoen. Du åpner for mye risiko hvis du som skole eller barnehage eller hvem det måtte være. Det er jækla vanskelig å snu sånne trender. For det er noen må på en måte tørre å si at dette er ikke greit, eller noen må tørre å ta risikoen. Og i stor grad har det jo vært positivt for all del. Jeg er jo glad med et sikrere samfunn, og vi lærer oss egne feil. Men på en del områder så er det veldig vanskelig å snu, sånn som med nakenhet og seksualitet og sånn. Det er vanskelig å snu den trenden. Men det er jo som alt i livet at frihet kommer alltid på bekostning av trygghet. Du kan på en måte ikke få begge deler. Så jo friere samfunn du vil ha, jo mindre trygghet vil du ha. Og det er det som er så vanskelig, for det folk velger som regel trygghet framfor frihet, men de innbiller seg at de ønsker frihet. Men du kan på en måte ikke få begge deler. Så jo tryggere samfunn vi vil ha, jo mindre frihet vil det føle med. Og det synes jeg er en vanskelig balanse, for jeg har nok ofte, det er nok litt det som jeg har snakket om flere ganger, at jeg alltid føler sånn litt romantisering av en total utslettelse av jordens befolkning, med unntak av noen få mennesker som må starte på nytt, eller det å leve i steinalderen, eller det å reise til et lovløst land. Det er et land som føles veldig fritt og herlig med det, fordi i Norge så har vi det ekstremt trygt. Og vi er jo veldig frie på mange områder, men det er jo veldig mye vi ikke er frie på, som jeg tror de færreste egentlig vil protestere på, fordi at det fører til trygghet. Men av og til så får han litt den der følelsen at shit, jeg skulle ønske jeg bare kunne leve livet mitt akkurat som jeg vil. Og det er da jeg kom inn på det som jeg snakket om i en tidligere livestream, sånn som jeg ser på den Waco-dokumentaren, eller tilsvarende sånne sekter og sånn som etablerer seg i sine egne samfunn. Jeg skjønner på en måte deg, og det er liksom et eller annet som appellerer med det. Den der følelsen at vi ønsker å gjøre det på vår egen måte. Her er det helt frivillig om dere ønsker å bo, men her gjelder dere regler, og ikke samfunnet sine regler. Og det kan jeg godt skjønne, at mange føler seg tiltrukket av. Men det er litt sånn som med anarki, at folk som er veldig tilhengere av liksom ren anarki, det vil jo bare ha en begrenset varighet, for at før eller senere så vil ting bevege seg mot at du må ha mer orden, og du må ha folk som håndhever regler, og det blir mer og mer trygt, og så mister du frihet igjen. Og så er det å finne den balansen da, at ikke det går for langt. Og på noen områder så vil jeg sikkert si at det har gått for langt. Vi har fått for mye trygghet, for lite frihet. Og så er det vanskelig å vite hva en egentlig vil ha, for en vil jo ha begge delene, men det kan en som regel ikke få. Eldar, sier folk i dag, er alt for selvbevisst, dessverre. Selv så gir jeg blanke og går uten klær så ofte jeg har mulighet.
Ja, jeg har jo snakket en del om det dialogisk og sånn. Jeg har jo vært mye på naturistferier. Jeg trives jo veldig godt. Det er vel det nærmeste jeg kom med den der følelsen av frihet for min del. Jeg er jo å besøke, sånn som jeg har vært noen gang i Kap d'Agde i Frankrike, som er en sånn naturistlandsby som er temmelig liberal på det seksuelle området. Og det synes jeg er super. Det er en sånn plass jeg føler meg fri. Det er en plass der du bare kan være deg selv. Uansett hvordan du ser ut, uansett hvor gammel du er, uansett hvordan du ønsker å kle deg, så kan folk være seg selv. Og de gangene jeg har vært i Kap d'Agde, så er det alltid sånn at jeg reiser derifra igjen og kommer hjem til Norge, så føles det veldig sånn, litt sånn klaustrofobisk å komme tilbake igjen og bare føle at det er ikke sånn verden burde være, sånn som man er her. Jeg vil at verden skal være sånn som man er i Kap d'Agde. Der folk kan være akkurat som de vil, og gå rundt nakne, og ja, stå på om alt de har lyst til rundt forbi. Så jeg er veldig tilhenger av det, men det er jo ikke mulig her i dette landet. Erik sier, jeg kom ikke inn for etter klokka 22 selv. Du har mer å konkurrere mot så tidlig på kvelden. Ja, det er sant, og det er jo det jeg, det er jo det som er det vanskelige. Begynner du for tidlig, så konkurrerer du mot flere ting. Begynner du for sent, så er folk lagt seg. Men jeg må nok bare innse det at det ikke er noe vits i å begynne før tidligst, for det er stort sett da folk begynner å føle at de er fri til å kunne sitte og chille med en livestream. Erik sa, i natt menneskene har ikke stått opp. Du fikk med nei for, oi, for første gang i kveld. Jeg ser Erik skrive på Facebook. Det som er litt dumt med Facebook er jo at jeg så det etter forrige livestream, så tror jeg det kom en kommentar fra Facebook midt i en, liksom, en samtale. Så under Facebook-videoen så står det liksom bare en random kommentar som bare virker totalt malplassert, for at du får ikke konteksten. Det er litt ulempen med å livestreame på flere plattformer, men, sånn er det. Muzzle, sier Singapore har dødsstraff for narkotika. Har vært der selv, fantastisk plass, en av verdens tryggeste steder, Portugal. Trygt og trygt, det er trygt kanskje mot kriminelle, men ikke så trygt mot myndighetene, vil jeg si. Jeg frykter jo så seg myndighetene mer enn jeg frykter kriminelle. Portugal hadde store narkotikaproblemer, men etter legalisering hadde det blitt mye bedre. Thomas sier, koronapandemien har vel ikke bidratt positivt akkurat. Tror vi får et post-koronasamfunn, slik som vi fikk et post-9/11-samfunn? Ja. Jeg snakket jo litt om det i podcasten her som kom i går. Nei, i dag faktisk. Spilte han inn i går. For jeg skrev jo en tweet og en Facebook-post der jeg spurte folk hvis pandemien hadde vært over klokka 12 i morgen. Hva er det første dere ville gjort, som ikke dere kunne gjort på flere måneder nå? Og det har jo kommet hundrevis av kommentarer, helt sinnssykt, hvordan folk tydeligvis følte et behov for å si noe om det. Og det var ganske sånn, nesten litt rørende å se hvor mye lengsel som var der ute. Og hvor mange som skrev at de hadde ikke sett familien sin på så lang tid, eller ja, bestemor hadde døyd, men de hadde ikke hatt muligheten til å være i begravelse, ungene hadde ikke vært i begravelse, hadde ikke vært på gravplassen. Folk som har fått et barn, men familien enda ikke hatt muligheten til å hilse på barnet deres. Folk som er kjæreste med noen som er familie i utlandet, som ikke de har sett på et år. Og det var liksom bare florerte med sånne ting. I tillegg til selvfølgelig alle. Jeg føler 80% av folk som bare ville klemme folk. Det var klemming som sto i høysedet, så den dagen de avblåser alle tiltak, smittevernstiltak, så tror jeg det kommer til å bli klemmebonanza her i dette landet. Det kommer til å være mer klemming enn det noen ganger var før. Når folk skal i offisielle møter, så kommer de til å begynne å klemme hverandre i stedet for håndhilser. Bare i ren sånn desperasjon etter kroppskontakt. Men kommer til å få et post-koronasamfunn? Jeg er litt usikker. Jeg vet ikke om jeg er helt enig i at det kommer til å bli noen... Det kommer til å bli noen mindre frihet etter pandemien.
må gjerne spesifisere hva du tenker på. Jeg kommer ikke på noe i farten som skulle bidra til det. G. Glorsen sier, jeg hører mange som sier vi overlevde det, om lekeplasser og annen lek i gamle dager. Og det er jo alltid sant. De som overlevde det er jo de som sier vi overlevde det. De som ikke overlevde det, det er jo de som ikke sier det, fordi de lever ikke lenger. Og det er jo det som er litt problemet med sånn meslinger. Sånn, når folk sier at mesling er jo ikke noe problem. Jeg kjenner ingen som døde av meslinger. Men du kan se på statistikken, så vet vi akkurat hvor mange som døde av meslinger. Det er bare at du ikke nødvendigvis kjente de eller så de, eller du var for ung til å få med deg at de faktisk døde av meslinger før du i det hele tatt rakk å bli kjent med de. Så det er et eller annet med det, at vi er jo en... det blir jo en sånn selvoppfyllende profeti, alt det på seg. En selektivt utvalg av befolkningen. De som overlevde kan skryte av at vi overlevde. Men det betyr selvfølgelig ikke at det ikke var et problem. Beste eksempel er jo kanskje trafikksikkerheten, når folk sier at nei, når vi var barn, så hadde vi ikke noe sikkerhetsdeler. Vi lå bak i lasterommet på bilen og bagasjerommet, og aldri noe problem, det gikk helt fint mokke. Jo da, men når du ser på statistikken over hvor mange barn eller mennesker som ble drept i trafikken på 80-tallet sammenlignet med nå, så er det jo en ganske markant forskjell. Så det er ganske irrelevant om enkelte sier at de overlevde det. Og sånn sett så går det jo i en positiv retning med sikkerhet, men igjen, det er alltid en balanse med frihet. Karoline sier om dere måtte velge et treningsapparat å ha hjemme, hvilket ville dere valgt? Tone sier romaskin. Jeg hadde jo romaskin i min forrige leilighet, men det var en liten leilighet, og den tok så sinnssykt med plass, og da jeg da etter hvert innså at dette her kom jeg ikke til å bruke så mye som jeg trodde jeg skulle, så solgte jeg den. Jeg har jo et ergometersykkel. Jeg har hatt noe mer. Nei, det er basically de to treningsapparatene jeg har hatt. Akkurat nå føler jeg at kanskje tredemølle er det jeg ville helst hatt. Fordi den tiden jeg gadd å trene litt, så merker jeg at det var ganske praktisk med tredemølle. Du var god på den tredemølle, da? Ja, jeg var ganske god på tredemølle. Og det var liksom en sånn, jeg vet ikke... Ja, spesielt på vinterhalvåret, sånn som nå, hvis jeg fant ut at jeg skulle jogge, da det var helt uaktuelt å sprung kledd på seg og gått ut og jogge nå, liksom. Så du har en, skal jeg jogge, så kan jeg gjøre det på sommeren i så fall. Eller vår, høst, sommer. Men de månedene på vinteren er ganske uaktuelle. Så det å ha en tredemølle, det tror jeg nok er det jeg helst ville hatt. Jeg har jo mest tro på romaskinen for liksom... treningens skyld, så tror jeg kanskje det gir den beste sånn treningen for hele kroppen. Men det er jækla kjedelig. Jeg trodde det skulle være så greit å bare sitte på romaskinen og se på TV lett. Jeg tenkte, her kan jeg bare sitte, det er jo ikke noe problem. Kanskje det var en episode på Netflix. Men nei, det ble ikke lenge før jeg fant ut at det der gidder jeg faktisk ikke. Synes du det var verre med romaskinen enn med tredemølle? Ja, jeg hadde lettere for å springe på tredemølle faktisk. Det er vanskelig å sammenligne, for det er romaskinen jeg egentlig bare prøvd hjemme, mens tredemølle var på treningssenter. Ergometersykkel da, som du også hadde hjemme. Ergometersykkel jeg har tatt hjemme, det synes det funket ikke. Det synes jeg var dødelig kjedelig. Det har bare ikke funket når du har hatt det hjemme. Ja, det er noe med det. Men sånn som at jeg faktisk sprang på tredemølle når jeg var på reise og sånn, hvis jeg var inne i en sånn periode der jeg skal jogge, og faktisk oppsøke trimrommet på hotellet, er jo ganske dramatisk. Men jeg vet ikke, det kan godt være, hvis jeg hadde tredemølle, så hadde jeg ikke brukt den. Men akkurat nå føles det som at skulle jeg hatt en ting, så er det tredemølle, og jeg likte jo litt det der, de var jo ikke veldig avanserte, men de tredemøllene de hadde på det treningssenter, de hadde jeg i det minste en sånn kart. Du kunne velge deg en bane, og så kunne du på en måte se hvor du var henne i løypa hele tiden. Litt mer avansert versjon av det, men nesten sånn, ikke virtual reality, men i hvert fall at du på en måte får et eller annet på skjermen, og kan sette et mål at nå skal du springe så og så langt, og så kan du se en natur, eller se en sti du jogger på, eller et eller annet sånt. Sånne små ting som det hjelper, og så elsker jeg alt sånn, noen statistikk og sånn, så hvis du har et system som kan logge ting, og liksom du kan se progresjon og alt mulig sånn, det er mye å si for min del. Skal jeg klare å gjennomføre sånne ting? Men det treningsapparatet jeg ville hatt nå, jeg vil egentlig ikke ha et treningsapparat, jeg vil egentlig Apple Fitness, det er det jeg har mest lyst på nå.
få tilgang på Apple Fitness og se om jeg kan begynne å følge et eller annet treningsprogram der. Tror ikke det kom til Norge enda, så vidt jeg ikke skjønt. Musel sier Norge har en mellomting hvor politiet bruker masse ressurser på små mengder narkotika. Hva mener du om det? Nei, som jeg sa tidligere, jeg ønsker egentlig å legalisere narkotika, men gjør det vanskelig tilgjengelig. Så jeg synes jo det er ganske håpløst at Norge bruker, at politiet bruker masse ressurser på det, og spesielt når det er så forskjellig at de bruker jo mye mer cannabis på vestkanten, men det blir arrestert 3 ganger så mange eller sånn på østkanten for å bruke cannabis. Som sier noe om at det er jo feil prioritering er jo, og det handler mye om menneskesyn, at en ser på folk som røyker hasj på østkanten er liksom et problem, mens vestkantungdom som gjør det samme i mye større grad, de er liksom ikke noe problem. Og det er jo problematisk, at det er ren sånn diskriminering i den politikken. Men ja, jeg synes det er ganske, og det er jo sagt, ja, i 20 år, jeg husker jo kvartfestivalen og sånn, i gamle dager, som jo var litt sånn skummelt for mange, for det folk hadde en idé om at kvartfestivalen i Kristiansand, det var bare en sånn orgie av narkotika. Og det var så latterlig når du kunne lese i Fedrelandsvennen at 3 personer ble tatt på kvartfestivalen med som røykte hasj, og samtidig så er det vært liksom 5000 mennesker der som er vært så dritings at de er leier spydd og besvimt og blekket ut over hele linja, og det er helt greit. Ingen som reagerer på det. Men for det 3 personer satt og røykte hasj på campingplassen eller noe sånt, så blir de liksom tatt. Og det er jo bare så helt hinsides absurd å si noe om hvor forkvaklet syn vi har på rus generelt sett i Norge. Som jo er en veldig kulturell ting igjen, og ikke logisk ting. Henrik sier sånne sekter er frie fra storsamfunnet, men de er jo ofte ikke egentlig frie innad i sekten. Nei, og det er jo det som er problemet med alle de sektene, at til syvende og sist er det jo alltid et eller annet form for makthierarki. Der en sikkert er friere på enkelte områder, men mindre fri på andre områder, så det blir jo... I utgangspunktet er det på en måte greit hvis folk velger det selv som voksne. Problemet er at det som regel alltid er barn og sånn er jo i disse sektene. Og de har jo ikke valgt det frivillig som regel. Nei, det er vanskelig det der. Det er jækla vanskelig å vite hva som er rett. Sindre foretrekker at jeg startet tidlig. Thomas skriver, men hva tenker du, Gunnar, om frihet versus trygghet, om folk gikk rundt nakne når det gjelder overgrepsoffer? Kan være kvinner som i alle fall føler seg mer utrygg? Igjen så tror jeg jo det handler om normalisering. Jeg tror ikke de ville gjort det per definisjon hvis det var normalt med mer nakenhet. Da ville ikke det vært sett på som en trussel. Det er jo bare å se på miljøer og områder der nakenhet er mer vanlig. Så tror jeg ikke det er et eksplisitt problem. Jeg tror jo at risikoen for overgrep faktisk synker når vi normaliserer forholdet til kropp og seksualitet. Litt som med narkotika, det med å fjerne den spenningen og fjerne på en måte det illegale og maktaspektet ved det. Så tror jeg kanskje det vil være positivt på den fronten også. Så er jeg usikker på om et overgrepsoffer nødvendigvis assosierer nakenhet med at det er traumatiserende. Så vil det være mye mer traumatiserende for et overgrepsoffer å være ute på byen på et hvilket som helst utested og oppleve å bli tafsa på, eller tatt på, eller berørt, uten at de ønsker det, selv om folk
folk er fullt påkledd. Vi vil anta at det må føles mye, mye verre, at du får på en måte krenke grensene dine kontinuerlig, heller enn at du går på en gade, at tilfeldigvis er andre nakne mennesker der. Jeg tror ikke nødvendigvis det føles like invaderende, eller minner deg om ja, det du har opplevd. Så jeg tror hvis vi først skal snakke om å ta hensyn til overgrepsoffer, så måtte vel kanskje det første være å redusere rusmisbruket i dette landet, for det er primært alkohol som er en stor driver, i hvert fall til at overgrepsoffer og andre generelt sett kan føle seg utrygge på den fronten. Søttenkroen sier det med at alt var så mye bedre før, og sånn er det ikke nå. Er ikke det et resultat av at den generasjonen som levde den tiden er de som styrer nå? Jeg vet ikke om jeg skjønte spørsmålet. For det fortsetter jo at folk mener at det var bedre før. Jeg skjønner det at den generasjonen som styrer nå, kanskje er de som gjerne tenker at det var bedre før, mange av de. Nå vet jeg helt om jeg skjønte implikasjonen av det. Karoline sier, vi har tredemølle. Mannen min løper mye, og ellipsemaskin som jeg bruker. Ellipsemaskin er ikke det romaskinet. I praksis, eller? Og er det sånn med en sånn greie, du? Liksom kombinasjon av tredemølle og romaskin? Marie sier, ville hatt en skikkelig god ellipsemaskin som du lett kan stille motstand på. Har hatt en tung, dårlig før som jeg aldri brukte. Noen må forklare meg hva en ellipsemaskin er. Eller om jeg googler det. Å, jeg må bruke MacBooken min, jeg glemmer alltid å bruke den. Ja. Men jeg må jo si at dette er første gang jeg egentlig har testet det. Men du vet, med de nye M1-ene så er jo skjermen omgående på. Allerede før du får lukke opp logget, så er liksom, så er han der. På de gamle så måtte du lukke han opp, og så liksom blinket det et par ganger, og så kom bildet til slutt, men... Åh, for en deilig maskin! Skal ha lyden her. Sikkert folk til å svare meg i chatten, men nå skal jeg google det selv. Ellipsemaskin. Ja, det er en sånn. Ja. Du springer ikke, men du tråkker på sånne pedaler, ja. Ja, det kan jeg tenke meg i god trim, men det tror ikke jeg hadde satt veldig pris på. Det føles litt for mye trening ut for meg. Det føles som en ting du gjør kun for å trene. Jeg tror litt av trikset for meg, det er at hvis du har en tredemølle, så føles det derfor som at du faktisk bare springer. Det er liksom... Det er noe du kan gjøre uten at det spesifikt er trening. Mens en ellipsemaskin er noe som ikke eksisterer utenfor den verdenen av å trene. Så I don't know. Sindre sier, med tanke på sikkerhet, hadde vært mye frem og tilbake angående konstant bruk av vernebriller. De store entreprenørene har som regel dette som regel på bygget sine. Det var en entreprenør i år som ga seg med det, da det viste seg at selv om antall augeskader gikk ned, gikk andre skader opp, som følge av snubling og så videre. Det der er jo alltid veldig interessant, hvordan vi innfører... Litt som jeg snakket om med seksuell lavalder og seksualpolitikk og sånn, men hvordan vi har en tendens til å innføre ting som på en måte intuitivt føles som at dette må være en god beskyttelse, mens egentlig så kan det gjøre ting verre. Jeg hadde jo den diskusjonen å skrive eller om det i boken min,
om dette med bruk av sykkelhjelm. For det er alltid det interessante spørsmålet. Jeg har laget en video om det forresten, dette med å tenke som en skeptiker, heter den videoen. Men dette med at ja, selvfølgelig å bruke sykkelhjelm vil redusere antall hodeskader og sånn, og det må jo være en god ting. Men på den andre siden, hvis det fører til at færre mennesker velger å bruke sykkel, så kan det jo være at aktiviteten i samfunnet går ned, og at flere vil dø av den grunn. Og det er sånne ting som er vanskelig å veie opp mot hverandre. Fordeler og ulemper med det. Men det er jo interessant det med vernebriller, at det faktisk kan slå negativt ut. Fred sier ref eventuelt bedre før. Har du hørt om John Holden, eller Jon Holden? Han har en YouTube-kanal og har en video der han snakker om Norge, demokrati eller partidiktatur. Fått den delt i en chatgruppe jeg er naturlig medlem av. Naturlig medlem, faktisk. Nei, jeg har aldri hørt om han. Han aner ikke hvem det er. Søttenkroen sier, har dere sett dokumentaren Helvete på NRK? Anbefales. Den er faktisk sett, ja. Og jeg vil også anbefale den. Interessant. Erik sier, jeg hørte fra en jeg kjenner at Chromecasten i barnehagen plutselig viste Pornhub i stedet for Peppa Gris. Det er litt uheldig. Barna virket likegyldige opp til 4 år, mens de voksne fikk panikk og hoppet foran prosjektoren. Det ekle med historien er at brukernavnet var «Pappa tar meg i rumpa». «Pappa tar meg i rumpa». En R der i det ordet ville snudd veldig. «Pappa tar meg i rumpa» høres ut som en bønn om hjelp, mens «Pappa tar meg i rumpa» høres ut som et ønske. Men ja, det er jo den verste reaksjonen du kan ha, selvfølgelig. Og det er jo sånn med naturlig reagere. Jeg hadde sikkert reagert litt sånn jeg også. Hvis jeg hadde hatt på porno, og så hadde datteren min kommet inn, så hadde jeg sikkert instinktivt tenkt at «Åh, jeg må skru det av». Men jeg føler jo at det rette å gjøre er jo selvfølgelig å bare lade som ingenting og tenke, for det er jo alle de reaksjonene der som fører til så mye skam rundt seksualitet. Det med at vi som voksne hele tiden viser at dette skammer vi oss over. Dette er noe som er flaut. Dette er noe som er farlig. Men ja, jeg skjønner jo spesielt i en barnehage selvfølgelig at folk friker ut, for de føler seg veldig ansvarlige, og det kan jo gå rykter og mye rart, men det er jo litt synd. Og jeg skjønner jo godt det at de små ungene ikke bryr seg. De skjønner ikke hva dette her er for noe. Men det er faktisk godt gjort å klare å gjøre det. Klare å chromecaste porno i en barnehage. Så nå begynner plutselig seertallet å gå opp. Nå er vi jo passert 11. Det er på kvelden folk kommer. Men dere er så stille i chatten, så dere må skrive. Dere som eventuelt er nye her inne, så går det an å skrive i kommentarfelt og i livechat og stille spørsmål og komme med innspill og kommentarer. Som vanlig så er det jo sikkert bare en 10-15-20% maks av de som ser på som faktisk skriver noe. Ikke at det er noe galt i det, det er fullstendig lov å bare se på, men, eller høre på som sikkert en del gjør. Men jeg blir alltid nysgjerrig på hvem alle de andre som ser på, som ikke skriver. Eremitten sier, men for dere nye, om dere skriver noe feil, så ler vi av dere. Ja, her blir dere utredet for full maskin, hvis dere sier noe dumt. G. Glorsen sier at nå er Champions League-kampene over igjen. Det er det som er...
Erik sier kommunens IT-avdeling er på saken. Eller Erik, er det kanskje? Erik. Erik. Mens den andre Erik spør, har dere feiret pannekakedagen i dag? Nei, det var det ingen som fortalte meg om. Nei, det har jeg gått glipp av. Det er ingen som kommer med pannekake på døren min. Honey Pie spør, har du sett Rådebank? Jeg så faktisk sesong 1, så jeg hele, eller så jeg bare litt av det? Nei, vi så ikke vi ferdig. Nei, vi så ikke ferdig. Jeg har sett litt av sesong 1 av Rådebank. Jeg har hørt mye skryd av sesong 2, men jeg har ikke sett det. Fred sier, gå fra kontoret nå, så det passer bra med å lytte nå. Har redigert 3 videoer til jobben i kveld. Thomas sier, tipper at noen satt på WC med mobilen og så litt porno og kom bort i Chromecast-ikonet. Da kan det jo være en ansatt med det brukernavnet, og det er ikke ok. Hvordan er det folk som har brukernavnet når du Chromecaster? Det skjønner jeg ikke. Eller stod brukernavnet på Pornhub-siden? Erik sier, eller Raggen B sier, hva med feite tirsdag? Erik sier, fete tirsdag og pannekakedagen er det samme. Jeg hadde ingen av delene, men tenkte å lage nederlandske pannekaker med ost og skinke. Jeg føler alltid at pannekaker skal være søde. Jeg skjønner på en måte at det er godt. Jeg tror jeg har smakt pannekaker med bacon eller sånn. Men jeg er nok mer tilhenger av at pannekaker, det er liksom dessert, eller det er kage. Jeg er så fan av å blande pannekake med salt og fett. Espen er feiret pannekakedagen. Flesk, poteter, gullrøtter og tyttebærsyltetøy til, ja. Da er det en skikkelig motvekt til det jeg sa. Eldar sier, jeg skal faktisk logge søvndata nå i natt etter 3-4 år med parasomni. Det blir spennende å finne ut om legene finner ut hva som skjer. Har mistet jobben faktisk grunnet dette. Hva er parasomni? Du sover, men bare i rykken opp. Uønskede motoriske fenomener eller opplevelser som skjer under innsovning. Fysiologiske forandringer som forekommer i forbindelse med søvn. Nattskrekk, mareritt og søvngjengeri. Så det involverer faktisk ikke noen problemer med søvn. Men da er vi nysgjerrig, Eldar, hvis du har lyst til å dele. Det er helt valgfritt. Men hvorfor mister du jobben på grunn av det? Karline sier, ikke mye fete tirsdag her, bare masse grønnkål. Glemte det helt, skulle jo laget pannekaker. Dere glemte å si det til meg, dere må minne meg på sånt. Jeg har aldri hørt om pannekakedagen da, for den saks skyld, men, eller fete tirsdag. Det er sånn dere må informere meg om i livestreamen et par dager i forveien. Pannekaker høres jo helt fortreffelig ut akkurat i dag. Tone lager jo noen fantastiske veganske og av og til glutenfrie pannekaker som er ja, jeg kan ikke forklare de, men de er litt tjukke og små og grove. Det er ganske sunne pannekaker. Sunne pannekaker med bær i røra. Så er det frosne bær, eller smelter frosne bær, eller bær i røra,
Så det på en måte stekt med liksom blåbær og hva det bringer bær i. Og de er ekstremt gode og ganske sunne, selv om jeg klarer å gjøre de veldig usunne, for jeg dasher jo på som regel enten banan og sirup eller noe sånt, eller sjokolade og banan. Musli har vi jo hatt oppi, det lærte jeg av Tone. Dryssa musli oppi, og så kleisa på honning for eksempel, og så ruller det. Eller syltetøy. Men de er så stress å lage, så det er ikke så ofte hun gjør det, men nå føler jeg det så... Nå er det jo månedsvis igjen med Hattie. Ja. Men da har vi stod to steg på henne, husk på det. Ja, vi hadde det sist. Når vi kjøper ei til, for den store nå begynner å bli litt uslitt. Så hvis det er tre steg på henne, så går det ganske fort. Og da satser vi på pannekake til helge. Tar pannekake tirsdagen litt forsinket. Eldar sier søte pannekaker. Det er vafler som skal være søte, pannekaker skal være salte og fete. Det minner meg litt om det som jeg kaller for kompe. Som de kaller for kumle, andre plasser. Er det flere navn? Raspeballer, ja. Som er et enda verre navn. Der har jeg kommet ifra, så heter det kompe. Altså sånn potet, ja. Potetbolle. Og der er det jo to tradisjoner. Min ekskone, som kom ifra Kristiansand, hun var jo vokst opp med at de skulle være søde, så hun måtte ha sukker på dem. Mens jeg var sånn som ville, vi lager det jo med en liten kjøttbit i midten, men jeg var av den skolen som har på å smelte smør og salt, og spise de sånn. Men jeg har jo prøvd de med sukker, og det er jo godt, det funker jo helt fint med sukker på. Men det er et eller annet som skurrer for meg, for det er egentlig en middag i mine øyne, og det å ha sukker på en middag føles bare feil. Men det er sikkert sånn med pannekaker jo, at det er jo enten eller. Men jeg synes jo som sagt, de er sikkert dødsgode med salt og fett jo. Men jeg foretrekker, jeg føler at jeg må ikke blande de to sfærene. Pannekaker for meg må holde seg i den søte sfæren. Karline sier, en jeg kjenner kan ha hvilepuls under 40. Bør jeg være bekymret? Han løper mye og føler seg frisk. Da burde vi hatt en lege her inne. Vi har jo hatt det av og til, jeg vet ikke om jeg har det akkurat i kveld. Jeg kan ikke tenke meg at du skal nødvendigvis være bekymret over det. Det er vel egentlig et tegn på god å være i god form. Men hvis den er usikker, så er det vel bare å gå til legen og ta en liten test. Sjekke blodtrykk og sånne ting. Erik er vant til å bli kalt Erik. Erik. Oppkalt etter en svensk ingeniør som kom til Norge for å drifte gruvene i Tamshavn, Orkla. Eldar sier at han sover i rykk og napp, pluss at jeg er umulig å vekke. Kan fint sove gjennom en brannvarsler. Ja, det kan jo være litt problematisk hvis han skal på jobb. Byttet jobb i oktober, så hadde prøvetid. Jobben startet 6 på morgenen, og forsov meg 6 ganger på 2 måneder, så fikk sparken fredagen før jul. Kjipt. Erik og Sindre bekreftet at hvis personen trener og ikke er mye svimmel, så er det sannsynligvis helt greit. Med låg puls, hvilepuls. Sid sier at han digger masse bacon og flytende akasia-honning eller sirup på pannekakene. Åh. Hver gang vi livestreamer så får jeg lyst på noe nytt. Jeg bestilte jo faktisk burger denne helgen. Sorry til deg som ville jeg skal bestille Domino's pizza, men jeg satt og så på Domino's pizza så tenkte jeg bare, nei, jeg må ha burger i dag også. Så de to siste lørdagene så jeg har hatt hamburger eller cheeseburger, og denne gangen så bestilte jeg for Burger King, som jo egentlig er uslåelig i mine øyne.
Og jeg bestilte en chili mayo, eller mayo chili, eller hva han heter for noe. Som var veldig god. Og det var deilig å spise pommes frites igjen. Det er så lenge siden jeg har spist pommes frites nå. Så det var godt. Og det var bare fordi vi snakket om burgere i livestreamen, var poenget mitt. Det er mye snakk om denne Pornhub-fadesen og dette brukernavnet. Jeg tenker jo at et sånt brukernavn som det er vel neppe bekymringsverdig. I praksis så tror jeg hvis du virkelig, gitt at det er en voksen person, sannsynligvis da som er streamerne, det er vel neppe noen i barnehagen under 4 år som har sittet og chromecaster. Så hvis en av de ansatte har det brukernavnet, så tviler jeg på at det er spesielt bekymringsverdig. Det er vel mest ment som fjasete og humoristisk. Jeg ville tatt det så fryktelig alvorlig. Det er mer bekymringsverdig at du sitter og ser på Pornhub på jobb, generelt sett. Eldar sier jeg begynte på antidepressiva i vår grunnet GAD. Hva er det for noe? Generalized anxiety disorder. Ja. Og panikkangst og depresjon. Så før det fikk jeg gjennomsnitt 3 timer søvn i døgnet i et par år. Ja, det er jo for lite. Fun fact. Fun fact. På norsk heter det jo egentlig GAD. Det heter jo generalisert angstlidelse. Men på grunn av forkortelsen så bruker vi GAD i Norge også, fordi jeg tør ikke at det er ikke kødd engang. For de som ikke hørte det, så sier Tone at i Norge setter GAD på norsk er jo generell angstlidelse, generalisert angstlidelse, men forkortelsen blir gal. Og det er kanskje litt ufølsomt å kalle folk det, så derfor kaller de det for GAD i Norge. Sid sier jeg lager bra blåbærpannekaker på høsten under blåbærsesongen, men de ser jo helt fryktelig ut. Ja, de ser ikke så fine ut, de pannekakene. De ser litt ut som de er sånn mislykket forsøk på å lage pannekaker, men de er veldig gode. Liz Monica, hun er i camp søte pannekake. Det er godt med bare sukker på, men det er godt å gjøre litt mer ut av det. Lars Yngve sier at sukker passer vel greit til noen middagsretter. Hva med for eksempel grøt? Men for meg så er ikke grøt en middagsrett. Kan selvfølgelig spise det som en middag, men det er fortsatt ikke en middag. Det er jo et middagssubstitutt i så fall. I min verden. Jeg har aldri vokst opp med grøt. Det var jo mer sånn, jeg hadde jo grøt på lørdagskveld. Når jeg var liten, så ble mamma lage risengrøt, som jeg kalte det. Det var middag på lørdagskveld. Ja, det var en slags middag, erstatning for middag. Men fordi du spiser grøt i stedet for en vanlig middag, så jeg ikke på grøt som en middagsrett. Det var bare at vi spiste det i stedet for middag til samme tidspunkt. Så jeg vil bestride at grøt er en middagsrett. Det er litt som den evige debatten om en hotdog er en sandwich, er det ikke det? Definisjonsspørsmål. Espen sier jeg spiser pannekaker på kafé med tomprat på øret. Helt konge. Jeg synes det var en ypperlig kombo. Kanskje jeg må spille inn tomprat neste gang mens jeg spiser pannekaker. Bare for å slutte sirkelen.
Jeg er jo sjokkerende låg hvilepuls til å være så ekstremt dårlig trent som jeg er. Hva er egentlig hvilepulsen min nå? Kan jeg sjekke det på helseappen her? Skal vi se... Ah, nei, nå er hvilepulsen min gått opp i forhold til tidligere. Men jeg kan jo sjelden være så inaktiv. Nei, jeg trekker tilbake. Min hvilepuls var ikke så låg allikevel. Jeg ligger på rundt 60. Men han begynte å stige. Jeg klarer ikke å lese denne grafen. Juni, juli, august, september, oktober, november. Han sank faktisk ifra våren i fjor, akkurat når koronaen for et år siden. Så sank han mot sommeren, var på sitt lågeste, nei, var på sitt lågeste i høst i oktober. Men så han steg ganske kraftig igjen ifra 60 til nærmere 70 nå, siste tre månedene. For det har jeg lagt på meg. Kanskje ta meg sammen. Det har jeg sagt lenge nå. Erik sier komisk å tenke på hvordan vi strevde med å gjemme pornoblader i tenårene. Han neppe noen dagens unge trenger å stresse med. Jeg hadde de visst hvor vanskelig det var når vi var unge å få tak på porno. Jeg har jo måttet stresse med å gjemme pornoblader og smugle med meg pornoblader inn i huset og sånn, på alle mulige tenkelige måter. Harde tider. Remitten sier apropos søvnvansker. Jeg har vært nattugle i mange, mange, mange år. Typ ikke trøtt før 2-3-tiden. Jeg startet på melatonin for en drøy måned siden og har nå fått 7-8 timer søvn hver natt. Kan anbefales for lakenskrekkene av oss. Ja, for det er jo det som er greia med meg. Jeg sover jo som et barn, og kan jo sove når som helst og hvor som helst og sånn. Men jeg synes bare det er kjedelig, så jeg vil jo bare være oppe hele tiden. Erik kaster en brandfakkel. Han sier at grøt er tull. Da fikk jeg lyst til å opprette et clubhouse-rom som heter Grøt er tull. Kjør debatt. Karoline sier i fjor høst fikk jeg akutt høyt stoffskifte og ble lagt inn på sykehus med 140-150 hvilepuls. Det var rimelig ubehagelig. Jeg kan enda huske når mamma fikk det tilbake i 1985 eller 6. Jeg kan huske at vi var i Mombasa på en liten ferietur. Vi bodde i Nairobi på det tidspunktet, mens vi var i Mombasa. Og så plutselig slo det ut sånn problem med skjoldbruskkjertelen. Hypertyroidiose, holdt jeg på å si. Et eller annet. Eller hypo, er det for lågt? I hvert fall. Så da ble jeg også liggende i senga, husker jeg, med en sånn puls. Jeg kunne huske at hjertet slo sånn at hele sengen ristet. Du kunne kjenne pulsen hennes i senga. Det tok jo helt av, sånn at hun måtte begynne å ta sånn jodd-tabletter som hun gikk på i noen år, tror jeg. Men etter hvert kunne slutte med at ting ble normalisert. Men ja, det var ganske heftig. Sid sier at, skalle ble ganske fin med de brillene. Neste må vel bli en fedora. Så kanskje starte en GoFundMe til et skjerf eller noe i fremtiden. Kan bli en sånn fashion-maskott. Ja, jeg får vel oppgradere når jeg passerer 300 patrons. Så får jeg oppgradere med en fedora. Når jeg passerer 400, da blir det slips som henger ned her. Og på 500 så blir det... Ja, 500 blir det leppestift eller... Gulltann. Ja, gulltann, ja.
Eller en smaragd i tannet eller noe. Karoline sier hvilepuls må du ta etter man har ligget helt stille en stund. Ja, men jeg er på meg klokka, vet du, og den måler jo hvilepulsen. Riktig nok så sover jeg ikke med den, så han får jo ikke egentlig målt den virkelige hvilepulsen, kanskje. Men den her appen, helseappen, den sjekker når du har vært, ikke vært i aktivitet på noen minutter, og så logger han på en måte hvilepulsen. Så teknisk sett så er det jo hvis jeg bare sitter og slapper i stolen og ser på TV og sitter der i 2 timer, så har vel hvilepulsen regner jeg med. Og da logger han det. Så jeg så ikke på det tallet jeg hadde akkurat nå, men jeg så på statistikken over det som er logget som hvilepuls. Elda sier Gunnar, det er ikke bare hvilepulsen som bestemmer, men forholdet mellom hvilepuls og makspuls. Makspuls vet jeg jo ikke, for jeg prøver jo å unngå puls. Jeg prøver å unngå alt som hever meg over hvilepuls. Det er for slitsomt. Jeg aner ikke hvor makspulsen min er. Men jeg har i tidligere tider, så mener jeg at jeg har hatt en hvilepuls som jeg leier sjokkerende langt nede, men jeg har ikke data lenger tilbake i tid. Jo, det er jeg jo. Jeg ser her, ja. Jeg hadde faktisk tilbake i ved årsskiftet 2018-2019 så var min hvilepuls nede i rett over 50. Og det husker jeg alltid sjokkerte meg, for jeg tenkte jeg er jo så utrent, og det er en hvilepuls nesten nede på 50. Må jo være ganske bra for en person som meg. 2018-2019. Jeg drev ikke og trente da, gjorde det. Jeg husker ikke helt. På vinteren. Men det var på høsten igjen. Ja, jo. Nei, jeg husker ikke. Espen sier, nå spiser jeg thai-wok mens jeg ser på Tomprat live. Takk for selskapet, Gunnar. Bare hyggelig. Jeg diskuterer seg søvnmedisiner, så jeg bare sitter og leser jeg. Melatonin versus Imovane. Sid sier, jeg kunne ønske jeg reiste mer da jeg var yngre, men så hadde vi ikke den beste økonomien. Så fikk jeg en mye søsken, så ble jeg veldig mye hjemme og hjelper mora mi med passing og matlaging. Ja, jeg reiste ikke mye når jeg var ung, jeg heller. Altså, vi var i Afrika, men da jobbet jo pappa der, så det ble jo litt annerledes. Da var det jo Redd Barna som betalte for å reise og sånn, i hvert fall for han. Jeg vet ikke hvordan det var for dere, om de betalte familien, det aner jeg ikke. Men vi bodde jo etter Redd Barna-hus og alt mulig sånn, så det var vel ikke noen utgift sånn sett. Ellers så reiste vi aldri noen plass. Jeg var jo en av de som aldri hadde vært i Syden, for eksempel, før jeg var... Jeg tror jeg var 20 år første gang jeg var i Syden, og neste gang jeg var i Syden etter det, så var jeg vel 35 eller noe sånt. Så frem til jeg var 35, så hadde jeg vært 2 ganger i Syden. Men jeg følte alle andre jeg kjente det, jeg var i Syden. Det var liksom vanlig at de reiste til Kanarieøyene eller Italia, eller Hellas var ofte. Men vi reiste jo en del, men det var bare sånn bilferie. Veldig billig. Bil og telt. Så vi kjørte jo ned over Europa som regel. Og
hadde stasjonsvognet fullt med et femmannstelt og sovepåse. Og så var det bare innom campingplasser i forskjellige land og camper der. Så jeg fikk jo reist litt sånn, men så var vi i England en del bare fordi at min mor er engelsk. Så en gang i år eller sånn så reiste vi til England. Så bortsett fra England så var det egentlig bare bilferie. Men så har jeg jo reist ganske mye i godt voksen alder, for det er jo jeg prioritert, siden jeg ikke har masse barn og har bodd alene stor del av mitt voksne liv. Så jeg har hatt muligheten til å reise mye, og det er deilig. Og det er det jeg synes er dilemma når folk snakker om at vi skal flyge mindre, og det skjønner jeg av miljøhensyn. Men jeg synes det er så sunt for folk å reise og komme seg ut. Ja. Ja, det diskuterer sovemidler, holdt jeg på å si. Ikke sovemidler, vet ikke hva du kaller de. Innsovningsmidler. Nei, sovemidler. Hva er det for noe? Nei, melatonin er jo bare en naturlig sovehormon, men imovane er jo et vanlig legemiddel. Jeg har aldri hatt behov for det. Men det er en sånn greie i Kjomli-familien, at vi har ekstremt gode sovegener. Ja, jeg er privilegiert sånn sett, men hele familien er sånn, vi kan sove hvor som helst. Det var så typisk også hvis vi gikk inn på hytter eller noe sånt, så var det bare boom, så lå alle og sov. Det er bare så klassisk kjomlig familie nå, at alle bare ligger i hver sin stol og sofa og sover. Ja. Og jeg sover jo alltid under bordet, for jeg er alltid sånn fan av å ligge på gulvet. Så når jeg var liten, så krøp jeg alltid under bordet, og så lå jeg og sov under bordet og sånn. Kan sove hvor som helst. Erik sier at bilferie til Danmark var det beste jeg visste. Herlig sommerminne. Ingen grunn til å savne syden da. Nei, jeg gikk heller aldri å savne syden, alt oppe seg. Jeg visste ikke hva det var, egentlig. Det var ikke noe jeg tenkte på før jeg ble voksen. Da begynte det å gå opp for meg at, oi, det er litt rart at jeg... Liksom syden, konseptet syden er jo en del av liksom kulturen. Og jeg visste egentlig ikke hva det var. Så det nærmeste jeg kom syden var som sagt Bulgaria. Hva er det, Svartehavet? Da jeg var 21 år gammel, 20 tror jeg. Og så for første gang, det var rundt 35 eller noe sånt, så reiste jeg til Kanarieøyene for første gang. Og det synes jeg var... Jeg synes det er stas å reise til Kanarieøyene. Det er jo veldig, veldig harry. Men når du reiser alene og er introvert og ikke akkurat deltaker på noen harry ting, men bare nyter livet alene, så er det ganske herlig. Det begynner å bli stående, det var en periode, 3-4-5 år, jeg reiste til Kanarieøyene alene hvert år. Det var liksom min lille utflukt. Kommer meg vekk fra verden. Men det er lenge siden nå. Thomas sier, Gunnar, du aner ikke hvor heldig du er. Dårlig søvn ødelegger alt. Jo, jeg aner egentlig hvor heldig jeg er. Jeg er bare heldig på mange områder. Sliter aldri med ryggsmerter, sånn, på samme måte som de fleste jeg kjenner gjør. Sliter ikke med hodepine eller migrene. Jeg er liksom bare fritatt for alle sånne ting. Ikke noen psykiske lidelser, så vidt jeg er klar over selv i alle fall. Skal bare ønske jeg ikke var så glad i mat. Og jeg skulle ønske at jeg var glad i å bevege meg. Jeg misunnes av folk som synes det er gøy å være i aktivitet. Det er så mye lettere å slippe å drive og tenke på det hele tiden. Jeg går bare rundt med kronisk dårlig samvittighet fordi at jeg burde motionert, jeg burde ha trent, jeg burde ha spist mindre. Luksusproblemer, men det er til syvende og sist det som tar livet av meg.
Og det jeg mente var at det er jo det som er de farlige lidelsene. Hodepine er jo ikke farlig. Ryggproblemer er jo ikke farlig. En dør ikke av det. Men inaktivitet og overspising, det er jo de virkelig farlige folkesykdommene. Erik sier, trives du på Haugenstua, Gunnar? Jeg bodde rett i nærheten frem til ca. 1985. Da endret miljøet der seg drastisk, så foreldrene flyktet til Kolbotn med meg på slep. Ja, jeg har jo skjønt det, at det var ganske annerledes her tidligere. Nå er det jo veldig trivelig her. Det virker jo veldig rolig. Det er litt butikker. Vi er på en måte alt vi trenger. Men selvfølgelig så savner jeg jo litt det å bo i byen, eller i sentrum. Savner det å ha masse kaféer. Savner at du kan gå til byen enkelt. Jeg er ikke så fan av å være avhengig av tog eller offentlig transport. Men det er jo bare et minimalt problem i pandemien, for da har jeg jo ikke hatt noe behov for å reise til byen, anten en sjelden gang. Så jeg må jo si at jeg trives. Men vi oppgraderte jo fra en leilighet på litt over 40 kvadrat til denne leiligheten som er på rundt 100 kvadrat. Men så merker jeg det at det er egentlig for lite her også. Men vi har jo ikke råd til noe større. Med mindre vi flytter lenger vekk. Så jeg føler at alternativene er liksom, ikke at vi kommer til å flytte med det første, nei, vi har jo bare bytt her i halvannet år, neste gang vi flytter, så må vi enten ha blitt så rige at vi har råd til å kjøpe et eller annet i byen igjen, det tviler jeg på kommer til å skje, eller så blir det jo flyttet litt lenger vekk, og så får seg et eller annet rekkehus eller noe sånt. For det merker jeg nok at, jeg savner litt det å ha nok boltreplasser der jeg virkelig kan liksom slå meg løs og ha alt utstyr jeg vil ha, ha studio, ha kontor, alle sånne ting. Jeg har jo klart å ordne meg her inne i mitt lille kontor med kombinert jobbkontor, hjemmekontor og studio inntil veggen her, men det er jo ikke mer plass enn det må være. Skulle gjerne hatt det plass til å ha piano og instrumenter, liksom. Og et rom jeg kunne tatt bilder i. Det hadde vært gøy. Men det er kanskje litt mye å forvente. Søttenkron sier, jeg har veldig lyst til å reise alene på utenlandstur en gang, men føler at jeg får det loner-stemplet veldig fort. Måtte forklare venner og familie at de ville dra på fisketur alene en gang. De forstod det ikke. Yes. Ja, det kan jeg bare anbefale. Det å reise alene. Jeg synes det var dritskummelt første gang jeg reiste, for at hele mitt liv så hadde alle mine reiser egentlig involvert at mine foreldre var med. Alle gangene vi reiste så var det jo et eller annet med sko som familie. Så det jeg oppdaget at når jeg hadde passert 30 år, og plutselig skulle reise sånn på en langtur alene, som jeg egentlig aldri hadde gjort før, det var litt sånn flaut på en måte. Og så var det veldig herlig, fordi at jeg fikk bare bekreftet for meg selv at det var jo ikke noe problem. Før jeg reiste så tenkte jeg bare, shit, hvordan skal jeg finne ut av hvor jeg skal gå hen, og sjekke inn og passe, og finne rette bussen og ditten og datten. Men det gjeng jo veldig greit. Og jeg må si at jeg liker det å reise alene. Det er en kombinasjon av en spesiell type frihet. Og så hver gang jeg reiser alene, så har jeg alltid min øyeblikk der jeg tenker sånn, shit, jeg skulle ønske jeg hadde noen med meg nå. Det kan bli en del sånne kvelder der du bare, spesielt når du skal ut og spise, det er kanskje det kjipeste. Og jeg har jo sånn spiseforstyrrelse, alt over seg, som gjør at jeg sliter med å finne plasser å spise. Så jeg kan jo gå til jeg nesten er så sulten at jeg besvimer, men jeg klarer ikke å liksom bestemme meg for hvor jeg skal gå hen. Jeg føler alle plassene ser litt skumle ut, eller tenker, jeg klarer ikke å gå inn der, nei, det er ikke riktig plass. Så går jeg og vandrer rundt, uten å klare å finne en fuckingsplass, og bare gå inn og kjøpe meg noe mat. Så det er litt slitsomt, det er lettere når du er to. Og så føler jeg meg alltid litt sånn, det er litt kjipt på restauranter og sånn, og inn alene og sitter der og spiser, men... Men bortsett fra det, så synes jeg det å reise alene, det trives jeg veldig godt med. Og ettersom jeg har bodd alene her i Oslo i mange år, så hadde jeg jo ingen familie eller noe som egentlig la seg opp i det.
Erik sier jeg kjeder meg fort på Gran Canaria, siden jeg veldig lite interessert i å feste der nede. Virker som det det eneste folk gjør der. Ja, jeg litt usikker på hva jeg egentlig gjør når jeg på Gran Canaria. Jeg jo på ingen slags måte ute og feste, jeg jo ikke ute i det hele tatt. Og jeg egentlig ikke så glad i å ligge på strandene. Men en eller annen grunn så har jeg allikevel klart å kose meg ganske greit den gangen jeg var der. Jeg vet ikke, jeg tror jeg bare liker å... Jeg tror noe av det greieste jeg har vært på, jeg var på Fuerteventura, jeg har vært to ganger. Og der er det en sånn resort, eller sånn, som er ganske stor. Og du har på en måte alt du trenger, det er flere bassenger, det er idrettsanlegg, du kan gå rett ned til strandene. De er flere, på en måte, barer du kan drikke i, og så er det all inclusive. Og det var første gang i mitt liv jeg hadde prøvd all inclusive. Men der hadde de så fantastisk god mat. De hadde bare verdens største buffé som de rullerte på. Så hver dag så hadde de nye mat. Og første gang jeg bodde der, så bodde jeg der i to uker. To fuckings uker. Fordi jeg skulle skrive placebo-defekten. Så jeg reiste ned for å skrive på boken min. Så jeg bare var der helt alene. Og jeg var der i to uker uten å bevege meg ut forbi området til resorten. Så jeg var to uker innenfor, jeg kom inn hovedinngangen, var der i to uker, og så gikk jeg ut igjen hovedinngangen første gang jeg skulle ta flybussen tilbake til flyplassen. Jeg snakket ikke med en eneste person i løpet av de to ukene, anten liksom å heie hallo i baren, nei, ikke baren, men i restauranten og sånn, jeg skulle forsyne meg med mat, hvis jeg måtte det. Men det synes jeg bare var helt storveis, for det var... Ja, du hadde alt du trengte, og de hadde så rigelig med mat. Og siden det var all inclusive, så kunne jeg gå opp i baren og drikke gratis. Bare sånn skvipete caipirinhas og mojitos og sånne ting, men godt nok for meg. Jeg vet ikke, jeg bare koste meg med å bare sitte i baren på kvelden. Det var ikke sånn bar, men mer i sånn i foyeren, der det sto en del bord og stoler rundt forbi, og biljardbord og sånn. Åpent og lyst. Og bare sitte der og se på folk, eller sitte og twittre, eller skrive i sosiale medier. Med en drink. Det bare, jeg koste meg med det. Jeg likte så godt det å bare kunne gå en plass, og så visste du at det var bare flust med mat, og bare hive inn på. Og så kunne du, ja, legge meg med i bassenget eller et eller annet etterpå, og bare høre på podcast. Og så skrive jeg selvfølgelig. Jeg skrev til og med noen bloggposter mens jeg var der nede, i tillegg til at jeg skrev på boken. Så jeg var ganske produktiv. Så det kan jeg anbefale. Selv om jeg vet at det med all inclusive hvis noe er litt sånn sketchy. Eller det er vel ugreit i forhold til lokalturismen der nede, eller et eller annet lokalt næringsliv, et eller annet sånt. Det var noe greie med det at folk sier du egentlig ikke bør gjøre det. Men det er jo veldig rart at jeg liker meg i siden, for at jeg er jo ikke glad i å ligge på stranden, jeg er ikke glad i direkte sol. Jeg oppsøker bare skygge. Men det er likevel, det er bare et eller annet med den friheten av å ha den varmen og tilgang på mat og drikke. Det diskuteres mye legemidler her, men jeg vil jo fraråde dere i chatten til å komme med anbefalinger om ting. Jeg tror jeg skal overlade til den enkelte lege. Selv om dere har dårlige erfaringer med et eller annet, så betyr ikke det at andre ikke kan ha en god erfaring med det. Det er fint om ikke dere driver og diskuterer og kommer med medisinske anbefalinger. Erik sier om sommeren er det best å være hjemme, synes jeg, men kunne tenke meg en togferie til Europa snart. Jeg har hatt ganske travle sommer de siste årene, fordi at jeg må kombinere det å ha datteren min i noen uker, med at jeg som regel ønsker å få reist minst en gang i løpet av sommeren,
Pluss at jeg har liksom egentlig en slags jobb hele tiden. Så jeg har nok følt mange sommer de siste årene at jeg egentlig ikke har fått liksom nyde bare sommer i Norge, på en måte. Og det skulle vi egentlig gjøre i fjor. Da kunne vi ikke reise på grunn av korona. Men jeg husker ikke hva vi gjorde i fjor sommer. Det var en tur til Tonstad, det var det eneste. Jeg tror ikke jeg følte det var så stas som jeg hadde håpet det skulle være, å bare henge hjemme. Så jeg tror jeg... Ja. Nå vet jeg ikke om jeg kan reise til sommeren, men jeg lengter veldig etter å reise igjen, det er ikke noe tvil om det. Erik sier, velkommen til Spydeberg. Her kan du kjøpe to hus for oppgjør fra leiligheten. 45 minutter til Oslo med toget, men blir raskere snart. Spydeberg, ja. Vet ikke hvor det ligger, nei. Jeg må sjekke Google Maps. Spydeberg. Ja, det ligger helt der nede. Ja, det er kanskje litt vel langt. Jeg kunne tenkt meg å muligens flytte i retning av Lillestrøm eller et eller annet sånt, men jeg aner ikke hvordan boligprisene er der. Ja. For reise til Tonstad, der kan vi få åke 5 hus til prisen av denne leiligheten. 5 hus og 100 mål med tomt. Karline sier sommerferien passer best hos familie i nord. Jeg er ikke glad i varme, og jeg elsker Nord-Norge. Ja, det er jo en plan vi har hatt, at hvis ikke vi kan reise til utlandet sånn i sommer, så er det litt fristende å ta en tur til Nord-Norge. Lofoten eller sånt som jeg snakker om. Ta litt bilder og sightsee litt. Men det holder som regel ikke ut så veldig lenge, så det trenger ikke være noe mer enn 2-3 dager. Det er sikkert nok. Mountain Heap skriver, hei Kjomli, første gang jeg får med meg en av streamene dine, og er glad for det. Så hyggelig, da er det 2 som er nye i kveld, som har meldt seg, eller 3 kanskje. Det er jo bra. Karline sier, sist jeg var på Gran Canaria i 2014, brukte jeg bare 2 uker på å bade, lese mange bøker, god døgnrytme og all inclusive. Det var ganske digg. Ja, jeg må vel også nevne at i løpet av de 2 ukene jeg var på Fuerteventura, så badet jeg ikke eneste gang. Jeg gjør stort sett ikke det når jeg er i syden. Det hender at jeg går ut i en gang, bare fordi jeg føler liksom at jeg må ha gjort det. Eneste plassen jeg badet, det var, jeg har vært 3 ganger, tror jeg, på en sånn bitteliten naturist-resort i Maspalomas, som basically er som en... på størrelse med en halv fotballbane som heter basseng, og så er det noen sånn bungalows rundt, og så er det et gjerde rundt. Og der kan du være nagen og fri. Og der synes jeg det er herlig, så er det en liten kafé. Så da står jeg opp, har min egen lille bungalow, våkner opp, gjør sikkert tid på døgnet der, så kan jeg gå bort til den kaféen, bestiller meg noe ekstremt crappy mat som de serverer der. Men det er liksom helt greit, det skal være litt sånn. Det er sånn self-service frokost med verdens dårligste utvalg av noe brød og noe syltetøy og sånne greier. Men det er liksom helt greit. Bare få seg en kaffe og et par brødskiver, så det er helt topp. Og så bare ligge der og chille. Høre på podcast ved bassenget, hoppe ut i vannet hvis det blir for varmt. Og så har jeg jo en taxisjåfør på Gran Canaria som jeg har WhatsAppen til. Så han sa at hvis jeg trengte taxi, så var det bare å sende en melding på WhatsApp, så kom han. Nei, det er en stund siden jeg var der, så jeg er litt usikker på om den virker lenger. Men jeg skal i hvert fall teste det neste gang jeg skal til Gran Canaria, så jeg prøver å... Og det er jo så billig med taxi der, så jeg pleier bare å ringe han, og så kommer han og henter meg, og så kjører han meg der jeg trenger, og så... Så ganske deilig, så der har jeg badet. Men alle andre plasser... Jeg kan bade i basseng, men jeg bader så godt som aldri i sjøen.
Jeg holder meg til det norske ordtaget i sjøen er det mye stygt. Og det er jeg helt enig i. Jeg tror det var klasseforstanderen min, fru Sandvik, som nå er død, som jeg hadde fra første til sjette klasse, som sa at det var et ordtak som heter «Det er mye stygt i sjøen». Jeg husker alltid jeg tenkte at det er det dummeste ordtaket jeg har hørt noen gang. Hva er verden de prøver å si med det? Det er mye stygt i sjøen, ja. Rent bokstavlig så er jeg jo helt enig. Det er mye stygt i sjøen, men... Jeg må google det så om det har en betydning. Det er mye stygt i sjøen. Et norsk ordtak som heter «Det er mangt stygt i havet som mannen, han så kjæringer svømme». Hvor vidt er det hun er tatt ifra? Så forveldig, hun var verdens mest konservative dame, altså. Jeg vet ikke, jeg fant ikke noe umiddelbar forklaring her, når det er mye jeg husker det feil. Lars sier ulempen med ferier eller utenlandsturer er at de alltid går opp 2-3 kilo. I uka, ja. Ja. Det er bare viktig å holde ferien korte. Mountain Heap spør, har du noen gang vært i Afrika, Kjomli? Ja. Mine to første år i livet mitt var i Tanzania, jeg ble født der. Og så har jeg bodd 2 år i Kenya. Og så har jeg besøkt Kenya en gang etter det. Erik sier, min mor bor mer enn halve året på Gran Canaria. Strengt tatt kunne jeg vel hatt hjemmekontor der nå, men... Jeg bor så for at det er litt sånn ugreit kanskje å reise der. Litt avhengig av når du hadde gjort det. Så er jo det noe jeg hadde valgt, hvis jeg hadde hatt muligheten, tror jeg. Det hadde ikke vært vondt å sitte på Gran Canaria og jobbe. Det kunne jo teknisk sett jeg også hadde bad noen å bo hos, for jeg sitter jo bare på hjemmekontoret og gjør alt via datamaskinen, så jeg kunne jo sitte hvor som helst i verden. Hei, Marte, som kom inn her, sikkert for lenge siden. Jeg er bedt å skudde i chatten. Hei, William. Eremitten sier jeg har lyst til å bli med i en kult hvis eneste fellestrekk er at alle er så fordømt fornuftige. Er du sikker på det, eremitten? Fornuftige folk er jo ganske plagsomme til tider. Måtte jeg tenke litt på det. Ville jeg ha levd i et samfunn der alle var dømt, fordømt rasjonelle hele tiden? Ja, jeg ville egentlig det. Ja, det høres fint ut. Fornuftige, men liberale. Det er det viktige. Mitt inntrykk er at en del rasjonelle, fornuftige mennesker er ganske konservative. Og det er ikke så gøy. Espen sier, var i Brasil desember 2019, badet bare en gang i sjøen, for store bølger, ellers hver dag i bassenget. I Brasil var det mye fint på land. Ja, det kan jeg tenke meg. Eller vi skal ta en heisertur til Brasil, Tone. 2 uker i Rio de Janeiro alene. Ok, da du kan få være med. Mountain Heap, jeg bodde 2 år i Øst-Afrika selv, og har vært tilbake over 10 ganger. Ja, vi hadde en plan om, vi hadde jo egentlig en plan, sånn løs plan, om vi kanskje skulle reise til Kenya eller Tanzania
Var det i fjor sommer det egentlig vi tenkte? Men det ble jo umulig på grunn av pandemien. Og sikkert denne gangen også. Men jeg har jo en datter som er 14 nå. Jeg har jo veldig lyst til at hun skal få lov å oppleve Afrika, så det blir vel ikke i sommer, men kanskje neste år en gang. Da er hun 15. Så må vi snart få prøvd å ta dere en tur nedover, for jeg har lyst til at hun skal se det. Pluss at jeg heller ikke var der siden 2001, så det begynner å bli ganske lenge siden nå. Fornavn etternavn spør om det er verdt å betale for YouTube Premium. Erik mener ja. Jeg mener også ja. Jeg synes definitivt det er verdt det. Tre viktige grunner. En er at du slipper reklame, som egentlig er nesten grunn nok. Nummer to er at du kan laste ned offline-videoer, som jeg synes er veldig praktisk. Hvis jeg skal sitte på fly eller noe sånt, så kan jeg laste ned videoer på forhånd. Og nummer tre, at du kan følge med på YouTube selv om du lukker appen. Og det synes jeg er deilig hvis jeg sitter og ser en eller annen video på YouTube, men så må jeg plutselig innom og sjekke noe annet, så kan jeg bare lukke appen, og så hører jeg lyden fortsatt mens jeg driver på med andre ting. Så kan jeg bare gå inn igjen i appen etterpå. YouTube Original. Ja, YouTube Original, som jeg tror aldri jeg har sett noen av dem. Ja, men jeg har ikke sett den. En av seg sett er YouTube Original, så er vel det der retro-tech-greiene til MKBHD. Nå hadde en serie med det. Så trodde jeg du fikk YouTube Music også. Jeg innbilte meg det. Så hvis du trenger en musikktjeneste, så er jo den ok. Får du alltid et. Mountain Heap sier, lenge siden jeg var i Kenya, cirka på samme tid som du nevnte, opplevde det som et veldig godt land å være turist i da. Jeg tror det går litt nedover med de landene. Jeg husker i hvert fall, jeg mener i hvert fall når vi var der i 2001, så føltes det som at det hadde forfalt ganske mye ifra når vi var der midt på 80-tallet. Mine foreldre og mine brødre har jo vært der i nyere tid. Jeg er den eneste Peter, jeg vil være der 2-3 ganger nå. Sammen med Sara og ungene sine. Så jeg er jo den eneste i familien som ikke har reist tilbake til Afrika de siste 20 årene. Men ja, det kan definitivt anbefales. Jeg tror ikke det er mange plasser i verden som er finere enn Kenya. Si, sier angående Afrika, kan jeg anbefale Sierra Leone. Jeg har en kompis der som driver et foretak som går ut på at mennesker i landsbyen han er fra sender ungene sine på skolen, og han skaffer de diverse ting som de trenger. Han var selv humanitær flyktning i Norge, og kom hit da han var ung. Ja, jeg vil tro de fleste plassene i Afrika er ganske fine. Jeg har jo en forkjærlighet for Øst-Afrika, for jeg føler at det er liksom den der løvenes konge, det som folk ofte forbinder med Afrika, Afrika. Menneskehetens vugge. Ikke noe forhold til Vest-Afrika, eller aldri vært i Sør-Afrika. Aldri vært i Egypt. Erik sier problemet er at jeg er avhengig av spillelistene mine på Spotify, siden de ikke kan overføres på noen måte. De kan teknisk sett det, men med en del mangler. For da jeg for et par år siden fant ut at nå skal jeg prøve å bruke YouTube Music, så overførte jeg mine, fant en sånn tjeneste på nettet som du kunne logge inn på din Spotify, og så kan du logge inn på din YouTube, og så overføre den playlistene. Men på grunn av noen begrensninger i API til YouTube, så kunne du bare overføre jeg husker ikke om det var en begrensning på antall sanger, eller om det var antall playlister. Men jeg måtte i hvert fall gjøre det over mange dager, for så måtte du vente 24 timer før du kunne fortsette med resten og sånn, så det tok jo evigheter. Jeg vet ikke om det er det begrensningen nå lenger. Men jeg tror i hvert fall det er teknisk mulig. Problemet var jo at det var så mange sanger som ikke fantes på YouTube Music, så det
playlisten min ble ganske hullete. Sisi sier han på jakt etter støtte da, men tilbyr besøkene å vise de rundt litt. Veldig idealistisk sjel og en mann jeg har veldig stor respekt for. Ja, det høres jo veldig bra ut. Det er jo en del sånne muligheter hvis folk vil reise til Afrika, så hvis en researcher litt, så tror jeg nok det finnes en del sånne prosjekter sånn, som av og til vil ha hjelpere eller kan bidra på forskjellige måter. Skulle vi jo samle inn på 80-tallet, var det vel? Eller tidlig 90-tall. Så arrangerte vi, var det en gang, eller var det to ganger? Så arrangerte i hvert fall Tenzin-koret jeg var med i, noe som vi kalte for en annerledes innsamlingsaksjon, som var en sånn mini-live-aid, holdt det på å si. Vi arrangerte et show nede på Kulturhuset, og så gikk pengene, inntektene fra det, pluss en del andre aktiviteter vi gjorde rundt det, for eksempel så samlet min flaske i hele kommunen, kjørte rundt i bil til alle husstandene i kommunen, og så hadde de samlet flasker, og så fylte vi biler med sekker med flasker, som vi da pantet og fikk inn ganske mange tusen på det. Så vi drev med mye sånn forskjellige ting. Vi hadde jo en sånn sponset spasertur der vi skulle gå i fra Tonstad til Kjørum, som er 3,5 mil eller sånn, men en ganske kraftig stigning. Og så måtte vi gå rundt da i sånn en måned i forveien og prøve å få folk til å sponse oss per kilometer, eller per kilometer, tror jeg det var. Så de gikk liksom rundt og spurte folk, og så ga de kanskje, ja, i 10 kroner per kilometer du går. Og så fikk vi inn de pengene etterpå da. Så vi gjorde masse sånne greier, og det samlet vi inn. Og det gikk vel blant annet til et prosjekt i Kenya. Og når mamma og pappa, de var nede, og Peter, min bror, var nede for noen år siden, så var vel de og besøkte det prosjektet. Sånn, 20 år etterpå eller noe sånt. Og de sa jo at vi var velkommen der hva tid som helst. Så teknisk sett så er det sikkert mulig å reise ned der, og så kan jeg bo der gratis et eller annet sted. Men det frister meg så ufattelig lite. For da føler jeg meg så forpliktet til et eller annet, om jeg liksom treffer de og hilser på de, og sikkert var med på en omvisning, og være sosial og sånn. Og jeg vil jo egentlig bare drive og kjøre mitt eget løp hvis jeg først skal reise en sånn plass. Så. Den andre ulempen er at jeg gir jo penger til en fyr der nede som jeg overfører penger til jevnlig. Og det er min andre problem, at hvis jeg reiser ned til Kenya, så kan jeg vel ikke reise ned der uten å nevne det til han. Og hvis jeg nevner det til han, så vil jo han garantert treffe dere. Og selv om jeg sender penger til han og sånn, så synes jeg det er utrolig slitsomt å tenke på at jeg kanskje må treffe han. Så jeg er litt usikker på hva som skal sno meg unna det. Kanskje vi må reise til Tanzania heller, så slipper vi det problemet. Men, Sisi, hvis du har noe informasjon om denne fyren i Sierra Leone, så må du gjerne dele det. Jeg vet ikke om du får delt linker i chatten, men hvis du er et eller annet sted der folk ser det, på Discord eller et eller annet sted, så kan du jo dele hvis det er noen andre her inne som er interessert. Mountain Heap sier, har du noen faste dager og tider du kjører livestreams fremover? Nei, det er ikke noe veldig fast, men det har en tendens til å bli på tirsdag kveld, fordi på mandag kveld spiller jeg inn podcast, så da rekker det som regel ikke. Tirsdag kveld pleier jeg å kjøre livestream. Onsdag kan jeg teknisk sett kjøre livestream, men da pleier jeg å skippe det, fordi jeg har gjort det dagen før. Torsdag spiller jeg inn podcast, og så pleier jeg å ha en livestream på fredag. Så i det siste er det vel vår tirsdag og fredag. Og så på lørdag så kjører vi jo meg og Tone, min samboer. Vi kjører en livestream som er åpen for alle her på samme kanal. Etter Melodi Grand Prix, der vi snakker om Grand Prix-innslag og litt andre ting. Og når det ikke er Grand Prix, så pleier jo meg og Tone å kjøre det vi kaller for samboerprat på søndagskvelder. Men det er kun for Patreons. Hvis du blir Patreon her nede, der nede, får du tilgang til den. Og så kjører jeg jo
har jo kjørt en eksklusiv livestream der jeg intervjuet Didrik Søderlin eller snakket med han om konspirasjonsteorier, som ligger ute på YouTube-kanalen min nå, men som ble streamet live for mine patrons. Og det kommer jeg til å gjøre mer i fremtiden, så... Så det er noen sånne livestreams som er eksklusive kun for patrons, mens resten går åpent. Og primært tirsdag og fredag, og jeg pleier å begynne sånn i ti-tida. På fredag kan det være å begynne litt senere, for da er det så mye nye serier jeg må se på kvelden. Da er det The Voice, og så er det Servant, og så er det Losing Alice. Så det er ikke sikkert jeg rekker å begynne før i 11-tida. Men etter 10 i gang, på tirsdag og fredag, er vel stort sett det jeg ikke har gjort i det siste. Pluss Grand Prix-stream på lørdag. Men nå på lørdag blir jo siste, siden det er finale. Fornavn spør dilemma. Ha ikke resten av livet, eller alltid ha rester og ostepopp på fingrene? Ja, da hadde jeg valgt hikke, altså. Kommer litt an på hvor intens den hikken er, da. Men hvis den ikke er verre enn at jeg kan prate noenlunde. Fordi jeg er veldig sensitiv for å ha skittende fingre. Jeg må gå og skylle fingrene med en gang. Jeg takler ikke det når jeg føler jeg har noe på fingrene. Så jeg tror ikke jeg hadde taklet resten av ostepopp på fingrene. Ja, på torsdag, som jeg snakket om i livestream, nei, i podcasten min i går, eller i dag, teknisk sett. Nei, jeg snakket om det i går, men han kom i dag. Egentlig i går, for nå har vi jo passert midnatt, så dette er jo bare forvirrende. Men i siste episode av podcasten min, Tom Prat, så snakket jeg jo litt om det som skjer på torsdag kveld, som er at vi lander en ny robot på månen, nei, på Mars. Og det gleder jeg meg skikkelig til. Det blir jo superspennende. Jeg vurderte om jeg skulle livestreame det, men jeg tykker det er interessant det. Egentlig så er jeg mest nysgjerrig på om Eirik Newth kommer til å livestreame det, for han har gjort det på en del tidligere, sånn NASA-greier. Så det vil jeg anbefale dere, sjekke ut Eirik Newth. Han har jo en egen kanal her inne. Alle må følge med om han skal livestreame på torsdag kveld. Det er alltid gøy å høre han sitte og kommentere det som skjer. Men om det blir noe stort MGP-narspill etter finalen i mai, kanskje det? Gudene vet hva som skjer i mai, jeg føler ting umulig å planlegge noen ting i disse dager. Men ja, vi må jo prøve på det, tenker jeg, for å komplettere. Erik sier at Erik skal streame, ja, det er bra. Da må jeg få med meg det, tror jeg. Selv om det er jo kult å bare se på NASA sin stream, jeg er litt usikker på hva som er best. Å bare få originalkommentatorer fra NASA, eller om jeg hører... Jeg kommer sikkert til å bytte litt mellom dem for å se hvordan ting funker. Er noen som vet tidspunktet? Så vidt jeg har skjønt, så er det vel på kvelden en gang. Han skulle lande, var det i 11-tida, eller var det i 1-tida? Pacific Standard Time. Så det blir vel på kvellinga i Norge, regner jeg med. God natt, William. Viktig med kaffeavtale. Erik sier, når på døgnet går den Mars-sendingen, er uinteressert i tema, men liker Erik News.
Ole Petter mener det litt før klokka 22 norsk tid. Det går vel an, og det kommer sikkert til å stå i avisen på torsdag. Tidspunktet sånn når ting skjer. Men på kvelden i alle fall, så det burde være mulig for de fleste å få det med seg. Sitt sier, ja, blir gøy å følge med på Mars-proben, men hadde jo blitt utrolig surt om noe går galt, all den jobben fra så mange. Jeg snakker litt i siste episode av Tomprat, så snakker jeg jo litt om hva som kommer til å skje, og hva denne proben og dette helikopteret de har med seg opp og sånn, eller den dronen, skal gjøre for noe, og hvordan den landingen foregår. Og det er jo så spennende, det er jo 7 minutter det snakker om, ifra de liksom begynner å entre atmosfæren, og så er det så mange stadier med forskjellige deler som dette av, og så til slutt blir hele roboten heist ned på overflade, og så flyger, og så sier bære raketten, bære, ja, kapselen, av gårde og krasje. Men det er liksom så mange ting som kan gå feil, men det som er så spennende er at det er så mye mer avansert intelligent enn de forrige robotene vi sendte opp. Nå er jo denne nye roboten, eller bilen, den er jo i mye større grad selvkjørende, og kan kartlegge terrenget og manøvrere seg selv, mens de gamle måtte du vel i større grad styre ifra jordet, og plotte inn liksom ferdige ruter foran. Så det er ganske mye kult, og ufattelig mye kule analyser de skal gjøre. Jeg synes det kuleste er det med at de skal drille prøver av bergarter og sånne ting, for å se om det er restet etter liv. Men at de blir lagret i denne roboten med tanke på at de en gang i fremtiden kanskje skal skyde opp en eller annen device som skal lande på Mars, hente disse prøvene, og så ta de med tilbake til jordet. Jeg aner ikke hvilket tidsperspektiv de er på det, men det blir jo ganske awesome hvis vi får den første returnerende raketten som reiser opp til Mars. Og det at de tenker så langsiktig, at de tar de prøvene nå og bare lager de, fordi en eller annen gang om noen år så kan det være vi kan gå og hente dem. Det er litt sansen for. Det skal være mye kult. Men vil dere høre mer om det, så kan dere jo sjekke ut Tomprat podcast, som sagt, siste episode. Fornavn sier kveldens andre og siste dilemma. Kronisk sikling fra munnviken, typ trukket tann med bedøvelse. Eller måtte tatuere Hitlerbart. Å tatuere Hitlerbart lar seg jo lett kamuflere ved å gro en vanlig bart, så det er jo egentlig ikke noe stort offer. Så hvis det er lov, så hadde jeg selvfølgelig valgt det. Hvis ikke jeg kunne gro min egen bart for å kamuflere den, så tror jeg jeg hadde valgt å sikle litt. Du kan i det minste bare gjøre litt sånn diskret, jevnlig. Bør det gå ganske greit, tror jeg. Livestreamen med Erik News er her på YouTube, ja. Jeg tror han er sin egen kanal, og i hvert fall sett på noe før. Så hvis du googler eller søker et Erik News inne på YouTube, så finner du sikkert eventuelt Astronewt, hvis det er det han heter her inne, som han heter på Twitter. Eldar trekker frem det gamle dilemma. Teknisk sett så vet vi ikke om det skjer samtidig, eller med tidsfordrøyelse, da vi ikke klarer å påvise om lysets hastighet er raskere i en retning enn en annen. Det er helt sant. Heldigvis er det ingen praktisk betydning, men interessant å tenke på. Ole Petter sier anbefaler å sjekke ut NASAs Dragonfly-drone som skal til Titan. Den har jeg ikke fått med meg. Jeg tror jeg har en sånn NASA-livestream-app på Apple TV-en, så hvis det er ting som blir livestreamet, så kan jeg gå inn på den appen og se det direkte fra NASA. Men de livestreamer jo på YouTube også. Men hvis dere har Apple TV, så kan dere jo sjekke ut det. Jeg tror det finnes en sånn NASA-app som er knapt til brukt, men den finnes i hvert fall. Da har jeg to ønsker fra dere, folkens. Det ene er at dere må selvfølgelig huske å gi en thumbs up til videoen, hvis ikke dere har gjort det allerede. Jo flere thumbs up,
jo flere forhåpentligvis ser videoen, i den grad det skulle være interessant. Og så er det jo veldig hyggelig hvis noen har lyst til å spandere virtuelle kaffier på meg her nede på buymeacoffee.com/sivix. Det er jo alltid hyggelig å få litt støtte for de timene jeg sitter her. Og ellers, mens dere sitter her, så må jeg jo teste ut mine makroer. Jeg kjenner makroer her. Dukker opp en melding. Dukker den opp her, det det store spørsmålet. Dukker ikke opp der på den chatten. Litt rart. Kanskje det bare forsinkelse. Hvorfor noen flere makroer er det ikke? Det er problemet med sånne makroer at jeg husker ikke hvorfor noen er ikke definert. Prøv å styre et vindu på den andre skjermen. Dra det bort på denne skjermen. Sånn. Å ja, jeg har en annen makro. Kaffemakroen min. Boom. Og så har jeg en siste makro. Foto. Boom. Og dagens reklame. Jeg burde jo egentlig hatt en egen makro som heter den jeg oppretter nå. Create. Command. Sånn, jeg lager to makroer til. Skal vi teste en til her? Skjer det? Og så den siste. Sånn, da kan jeg spamme dere. Enkelt og greit. Det føles godt. Det rare er at makromeldingene dukker ikke opp i denne chatten jeg er her. Men satser på at dere ser dem. Men folkens, nå har jeg jo passert 3 timer. Det begynner jo egentlig å bli nok. Så jeg lurer på om jeg skal tenke på å runde av. Igjen, husk å gi meg thumbs up. Hvis ikke dere abonnerer på kanalen, så gjør for all del det på YouTube-kanalen min. Så kan jeg klikke på det bjelle-ikonet på siden av abonner-knappen, så kan du skru på alle varslinger, og da får du med deg neste gang det går en livestream her. Og så er det veldig kult om dere, hvis dere er på Facebook, så kan dere jo søke opp den siden som heter Saksynt, og følge den. Jeg livestreamer der inne også. Og ellers heter jeg Sivix på Twitter og Instagram og sånn. Da kan du følge meg på de plattformene hvis dere vil det. Og da tror jeg faktisk teg i kvelden. Takk for at dere var med meg i over 3 timer. Det er imponerende. Sjekk ut podcasten min Tomprat. Trenger flere lyttere. Trenger gode anmeldelser inne på iTunes. Så det er hyggelig om dere vil gi meg 5 stjerner og en hyggelig kommentar der. Alt hjelper. Det er viktig med brukerpåvirkning for å få spredd det glade, skeptiske budskap. Og så regner jeg med at jeg er tilbake igjen. Jeg lover ingenting, men som regel så er jeg tilbake igjen på fredag kveld, om ikke før, hvis jeg får lyst til det. Og så må dere huske å følge NASA-streamen på torsdag kveld. Og på fredag kommer det en ny episode av podcasten også. Så takk for at dere var med meg. Takk for praten, alle gode spørsmål og innspill. Hold på å si god helg, men vi er jo ikke der enda, så dere får bare ha en god natt, og fortsatt god uke, så ses vi igjen ganske så snart. Good night!